Ja, velkommen til Studio Direkte og landstevne Østerbo Evangeliesenter I Jesu navn. Og vi var her I går og folkens. Ja, det var et underbart møte. Mange som ble frelst og mange som ble friske. Ja, og det var jo en temperatur til de grader her, Arild. Det var varmt. Det har blitt varmt på Østerbo. Det har blitt varmt veldig store deler av Norge, men her ute har det vært veldig godt og varmt. Så folk oppfordres jo til både å drikke og kjøle seg ned. Ja, den varmen det nå vel, det har vel bikket 30 grader nå, eller to, ja, oppimot 30 I hvert fall, hørte jeg. Så da gjelder det å få kjølt seg ned, ja. Og det jo mange muligheter å gjøre det her på Fredrik. Vi har jo et vatten liggende her nede. Ja, precis. Altså I området her så det en liten bekk eller sjø, en liten innsjø man kan bade I og plaske I og svalka ned seg lite åtminstone I den her varmen. Og ikke bare kan man avkjøle seg, men det et vatten til deg som har lyst å døpe deg, for det finnes nemlig dåpsmuligheter. Yes, og på lørdag klokken 3:30 så kommer Jørn Strand. Och då det dåpsmöte kallar de det. Kan du berätta lite Aril, vad innebär dåpsmöte? Dåpsmöte är en tradition som har blivit en väldigt fin tradition. Då har vi ett flott seanse här uppe I hallen och så går vi samla med musik med vitklädda dåpskandidater ned till sjön hvor flera är med och döper och där döpte du dig David. Jag gjorde faktiskt det och det är 5 år sedan Fredrik. Då var jag här nere I sjön och hoppade, tog en dukert. Ble døpt I vann, som vi heter, som men, det står. Men hur kommer man fram til det at, oi, jeg måste døpe meg? Hva det som gjør at man kjenner det? Nei, jeg tror for min del så det jo det at jeg var født på ny på forhånd, for min del, men jeg kjente vel bare at jeg ville gjøre en dåpshandling, en troendes dåp, slik vi tror på at man døper seg når man kommer til tro. Jeg vet ikke hvordan det var for ditt tilfelle. Nei, altså, men det var jo det at man kom til et tidspunkt I sitt kristne troendes liv, og at nu det dags att begrava det som en gång var och så bli född på ny, alltså döpas och rensas på nytt igen. Och det det en dopshandling är, att man lägger det förflutna bakom sig och så ser man framåt tillsammans med ett liv, tillsammans med Jesus, tillsammans med läsa Bibeln och bara njuta det och vara kristen. Helt enkelt. Det är så sant. Men Arild, möte igår, helt härligt med, det var Asbjørn som talte här igår. Det var det, og vi sa vel på forhånd at det kom til å bli fokus på helbredelse, tegn under og mirakler, som en veldig viktig del av Asbjørns tjeneste. Det ble det, og folk har ringt inn her hva de opplevde hjemme, faktisk, å sitte og se på TV-sendinga. Så vi har kontakt med mennesker som har reist ned her langveis fra, og vi heldige så får vi noen som gjester inn I studio på slutten, som kan fortelle litt om hva de faktisk opplevde. I løpet av møtet I går og ble helbredet. Og det jo så spesielt å kunne høre, så jeg håper virkelig at det skjer da, at personen kommer hit og virkelig får berette om hva som hende. Absolutt, det gjør vi alle sammen, så dere må følge med på sendingen I kveld når vi går over til studio etter taler. Bare nevne veldig kjapt før vi setter til Ole Petter som skal stå for lovsangen her I kveld med sitt team. Nevne kjapt det at hovedtaler da I kveld, det han godeste Dennis Greenridge fra London. Han har vi sett her på Evangeliesenteret flere ganger. Faren hans plantet en menighet I Sør-London, drevet den I 40 år. Han har tatt over den. Han jo en pastor, men også en mann som går ute blant folk på gata og evangeliserer. Fordi at, som han sa her for noen år siden, han vil minne seg selv på at han har en tjeneste som pastor, men han har også en tjeneste som for å nå de der nede. Slik at han har en balansen, han har forkynt om denne fine balansen, og det synes jeg var bra. Vel, da det kan vi verkligen se fram emot att få höra, för det är ju viktigt. Vi har ju redan fått höra tidigare då att det är människor I Sverige som driver en gatukyrka för rusmissbrukare som planerar att ta upp en busslast, en liten minibuss upp hit över gränsen imorgon för att de ska få vara med och se och lära Jesus att känna på ett sätt som Sebastian är väldigt duktig på att förmedla. Så att är du I Sverige och känner någon som behöver att möta Jesus, som har haft en tung historia, ta med dem upp hit imorgon. Ja, amen. För det vi har en samköring med Vision Norge och Vision Sverige här idag, det må också sägas. Och vi sitter samman med Arild från ESTV. Vi ska snacka mer senare. Yes. Nu är Ole Petter klar på scenen. Varsågod till han. Ha ett gott möte. Dere, kan vi ikke bare ta oss og hilse på sidemann vår? Amen. Ska vi ge varandra en kjempegod klem? Ska vi göra det?
Tack Jesus. Halleluja. Halleluja. Dere vet det, folkens, at dette her i kveld et slektstreff. Amen. Vi brødre og søstre, og vi elsker hverandre, og vi elsker kongenes konge og herrenes herre. Skal vi bare ta oss og starte denne kvelden her, dere, og bare opphøye han, løfte han høyt opp. Vi klare for det? Vi klare for det? Yes! Veldig bra. Og vi ærer deg, Jesus. Mitt hjerte ser til Golgata, hvor Jesu blod ble øst for meg. Jeg ser han så, hans kropp som led, min frelse på et kors av tre. Sammen nå! Et siste ord, det fullbragt. De la ham ned, de Josefs krav, bevoktet av soldat og stein. Guds egen sønn, døde for
oss bare proklamere i kveld. Vi er konger på dette stedet. Vilket välsignat fällskap vi har. Vilka salvade möter vi får vara samman om. Och vilket fantastiskt vär vi har blivit välsignat med. Välkommen till landstämne 2019. Välkommen till dig i hallen, välkommen till dig på Vision Norge och Vision Sverige och Facebook och vid den skärm du sitter föran. I kväll har jag den stora glädjen av att önska välkommen en av våra käraste vänner. En som kommer år efter år och har sitt hjärta också för oss i Evangeliecentret från London. Dennis Greenwich. Och idag ska han bli tolket av en av våra ansatte, Jon Åge Skuland. Han må få en klapp också. Vill du bli döpt i vann? Så har du möjligheten lördag eftermiddag ner till vannet och ingenting är till hinder för att du kan bli döpt. Då melder du dig på stämnekontoret. Imorgon har vi glädjen av att få Andreas Norli hit till förmiddagsmöte klockan 11. Han är ledare av ungdom i uppdrag i Norge. Så fick du också mer av det. Men här och nu, det är inte bara en Dennis ibland oss. Det är två Dennis ibland oss. Och han andra kommer ifrån Bergen. Och han kommer här nu. Dennis Boister. Och Dennis, om vi ser lite här och så tar han oss med i bön för bönebegären och möte. Varsågod. Låt mig ta det viktigaste först. Och det vill ju vara att tacka Herren, vår Jesus Kristus, för att han är till stede här mitt ibland oss. Och vid hans namn och vid hans sår så har vi fått legedom. Vid hans namn så hör han alltid bönor. Där har kommit in många bönebegär. Der er mye lidelse, der er mye sykdom, der er brutte familier, og der er smerte.
Og jeg tror, og jeg vet, at han hører hver eneste bønn, og han vil og han skal gi bønnes for. Så Herre, jeg bare takker og priser og ærer ditt navn, Herre. Jeg løfter opp hvert et bønnebegjær, Herre. At du ser til hver og en, Herre. At du lar din vilje skje over hvert et eneste menneske. Og bare takker deg, Herre. Og bare for en symbolsk handling, så bare tar jeg en salvet olje, og så salver jeg hvert eneste bønnebegjær i Jesu Kristi navn til legedom, helbredelse og full utfrielse. Så bare la oss bare prise han og takke han for at han skal gi svar. Han skal være der med sin velsignelse, sin kjærlighet og sin herlighet. I Jesu navn. I Jesu navn. Amen. Det å kunne stå her og se utover en sånn folkemengde og bare vite det at grunnen til at jeg står her, det er fordi at det var noen som ba for meg. Det var noen som ønsket det at Herren, Jesus Kristus, skulle gripe inn i mitt liv. Så at han hører bønn, det er jeg et vitnesbyrd på. Herre, jeg bare takker deg, Herre, for at du bare dro meg ut ifra den fordervelsen som jeg en gang lå i, Herre. Du så til meg der jeg lå i rennesteinen, full av selvforakt, bitterhet og hat. Du, Herre, du så meg. Du dro meg opp. Du satte mine bein på klippen. Men du førte meg inn på evangeliesenteret. Og det er på grunn av evangeliesenteret at jeg står her i dag. For det at Jesus får lov å virke gjennom evangeliesenteret. Jeg hadde prøvd så mange ganger tidligere i egen kraft. Jeg hadde vært på institusjoner både her og der. Sittet inne, men ingenting fungerte. Så fikk jeg lov å møte han. Han som har fått lov å gjenopprette og gjenoppreise hele meg. Det er av hans nåde, hans velsignelse. Trond Eriksen, Trond Anders, Lise og Ludvig, mennesker som jobber her på senteret, som har gitt hele sitt liv, som gir hele sin fritid for at sånne som meg skal få et nytt liv. Og det er ikke bare det at jeg har fått et nytt liv. Jeg har fått en helt ny familie. Jeg har fått en fantastisk kone, Jannike, som sitter der. Jeg har fått lille Nora, som bare, hun er blitt 8 måneder i dag. Og så er jo det ekstra stort for meg å kunne stå her. Og så vite det at nå har det gått over 4 år siden jeg var inne på senteret. Og så har jeg fått et nytt liv. Både til kropp, ånd, sjel og legeme. Og så er det ekstra stort at min mor Irene sitter her borte. Min mor som jeg elsker så høyt, hun er her i dag. Så gi hun en kraftig applaus. Og så er min storebror her også. Så det er rene familietreffer. Så det går i generasjoner. Trond talte om det, at mennesker som har fått hjelp, har med seg barna sine inn på senteret. Og barn av de som får hjelp, de er også på senteret. Så vi er en stor, rik familie. Fordi at vi er alle av et hellig presteskap. Vi har Jesus på innsiden og skal få lov å peke på han. Så er det sånn at jeg har fått lov å få en liten tjeneste her under landstevnet. Jeg er med i forbønnsteamet, og vi ber for hver og en. I Jesu Kristi navn. Amen. Dere, er det ikke så fantastisk? Hæ? Wow. Wow. Du vet at jeg bare kjenner at man blir så grepet av de historiene i evangeliesenteret, og jeg også kjenner at det er nåde over nåde. Du vet at jeg er ikke fylt 30 noen gang. Men likevel så fikk jeg lov til å oppleve det som ung gutt, og komme utenfor rus og kriminalitet, og havna veldig fort inn i et mørke, og inn i et helvete. Og grunnen til at jeg sier det, dere, det er for at det er så stort det evangeliesenteret gjør.
Det er virkelig et arbeid som er etter Guds hjerte. Og jeg bare kjenner at jeg er stolt å være en del av det arbeidet. Amen. For at evangeliesenteret er et vekkelsesredskap i denne tida. Det er et vekkelsesredskap. Og vet du hva vi skal få til å se dere? Vi skal se et gjennombrudd. Og vi skal se en vekkelse over Norge. Amen. Og den sangen her, den har blitt så spesiell, og jeg vet jeg har sunget den litt rande her i uka, men den sangen her, for så langt har du vært med. Det er en fantastisk sang. Og det skal vi få til å proklamere nå i denne sangen her, over evangeliesenteret. Vi skal bare takke han, for så langt har du vært med. Men vet du hva? Han skal fortsette å være med. Og vi skal se vekkelse. Og du skilte til hver gave, stem mitt hjerte med din sang. For den nåde som du skjenker, vil jeg gi deg all min sang. Som en strøm av melodier fra mitt hjerte og mitt sinn, vil jeg gi deg all min ære. Nå for evig er jeg din. Du som gav meg troens gave, og som gir meg kraft og mod, selv om synd
till. För så långt har du varit med mig. Fortsatt vill du vara där. Aldrig går du från min sida. Du vill alltid vara med. Du vill alltid vara med. För så långt har du varit med mig. Fortsatt vill du vara där. Aldrig går du från min sida. Du vill alltid vara med. För så långt har du varit. Fantastisk herlig å synge. Han som er der alltid ved vår side. Det er slik at vi har hatt salvede møter, og mennesker har fått hjelp ifra himlen. Det er de som har tatt imot Jesus og har blitt frelst. Det er de som har blitt helbredet for sykdom, både her i hallen og faktisk de som har sett på skjermen og meldt inn at det skjedde noe, et mirakel i deres liv. Det er mange som får oppleve Guds hjelp, og nå skal vi få høre Jan Erik Nilsen. Han har sin fantastiske historie. Og her kommer han, ung og sprek som alltid. Ja, det var dine ord, Trond. Men han gjør så godt man kan i forhold til det. Det er en ære da, å få lov til å stå her. Det er litt vemodig også. Jeg har jo vært en del av evangeliesenteret i mange, mange år. 12 år faktisk. Og har også vært, jeg har gått vel hele veien egentlig, helt ifra å være miljøarbeider og litt sjåfør og endte opp da som bestyrer på Varna og kom også hit og har vært bestyrer her i 5 år før jeg gikk videre ut i en annen tjeneste. Og per i dag så har jeg en tjeneste i Marita-stiftelsen og er avdelingsleder for fengselsarbeidet i Marita. Så også har jeg en liten sånn stilling ved siden av som pastor på Sion Selbakk utenfor Fredrikstad. Så dagene går. Har egentlig ikke noe problem med å fylle timene. Men det er ikke derfor jeg står her. Jeg står her fordi Jesus har vært mange fantastiske vitnesbyrd. Så tenkte jeg, har jeg noe å komme med? Det er fantastisk. Og jeg kjenner også det da, at Evangeliesenterets landstevne, det er ikke bare noe som, det her er det helt nødvendig å være. Dette her skulle ha vært på en måte litt sånn pålagt, hver enkelt en som har troen på Jesus, å komme og være en del av landstevnene for å få lov til å være i fellesskapet, få lov til å høre Guds ord på den måten det blir forkynt, og det har vært fantastiske møter frem til nå. Jeg så på lappen til Trond at vitnesbyrdet, Jan-Erik, det er 5 minutter, og det har jeg snart brukt opp. Men jeg er 62 år. Rusen kom inn i livet mitt i 5. klasse på barneskolen. Og sånn ble det bare. Og det ble bare mer og mer rus. Og har ruset meg i 31 år. Og da har jeg vært både på gatanivå og litt sånn og sånn. Har gjort mye kriminelt. Har litt i fengsel. Veldig mye psykiatrien de 10 siste årene.
hvor da liksom på en måte samfunnet ikke kunne tolerere hvem jeg var lenger, så da var det liksom på en måte en løsning, og det var å låse meg litt inne under paragraf på psykiatrien, for at jeg liksom kunne få lov til å være en del av samfunnet igjen. Og så ble det i mange, mange, mange år. Jeg er et Guds ord. Jeg vil lese, for jeg fortsetter kort. Og det er den beretningen som står i Lukas. Og det som leser Guds ord kjenner jo det godt til den, men i forhold til dette med evangeliesenteret. Og det står i Lukas 7, og vi leser det kort i Jesu navn, og vers 11 her. Dagen etter skjedde det at han drog til en by som heter Nain. Mange av hans disipler og mye folk gikk dit sammen med han. Da han nærmet seg byporten, se, da ble en død båret ut. Han var sin mors eneste sønn, og hun var enke. Mye folk fra byen var med henne. Da Herren så henne, fikk han medynk med henne og sa til henne, gråt ikke. Så gikk han bort til og rørte ved båren. De som bar den stanset, og han sa, unge mann, jeg sier deg, stå opp. Da satte den døde seg opp og begynte å tale, og ga han til hans mor. Alle ble da grepet av frykt, og de priste Gud og sa, en stor profet er oppreist iblant oss, og Gud har gjestet sitt folk. Jeg møtte et menneske der ute når jeg var på gata, som var en del av Frelsesarméens frivillige armé. Og dette mennesket tok litt mer hånd om meg enn det på en måte andre mennesker hadde gjort. Så jeg begynte på en måte da å tro på at det faktisk fantes noe i denne verden også for meg. Dette mennesket preket ikke evangeliet, hun levde evangeliet. Og det jeg er så takknemlig for, at jeg møtte det mennesket som var villig til å sette frykten til side, som var villig til å være den som Gud hadde lagt ned i hennes hjerte, for at jeg skulle få lov til å oppleve det. At det fantes et håp for deg også, Jan-Erik. Hun fortalte meg om evangeliesenteret. Og hør nå. Jeg kommer inn på Grünerløkka, som ikke er lenger her i dag, og banker på døra der den 12. september 1999. Fullstendig knust som menneske. Ingenting igjen. Tre barn i fosterhjem, to ekteskap, og kriminelt på alle områder, og brutte relasjoner til mor og far. Det var ingen som ville ha noe med meg å gjøre. Og etterkant kan jeg skjønne det også. Ja. Jeg kommer inn og banker på døra 8:30 den 12. september 1999. Og døra går opp, og så var det akkurat som jeg hørte her om dagen, at det var ikke spørsmål om du hadde dekning eller noe, det var bare kom inn, vi skal hjelpe deg hvis du vil ha hjelp. Det var akkurat det vi leser om her også. Du vet at det følge som er på vei ut av Nain, som møter livets følge som er på vei inn, det er en sånn profetisk, hva skal vi si, gjerning Jesus gjør. Men det er det samme som skjer når mennesker får lov til å møte Jesus med sin nød. Han reiser mennesker opp igjen, og livets følge her, han oppslukte det livet som kom han i møte. Og den unge mann, tenk på den formiddagen den enka fikk. Tenk på hva formiddagen hadde på veien ut. Tenk hva dagen ble etter at Jesus kom inn. Halleluja! Og det, jeg kommer opp evangeliesenterets mottak denne formiddagen. Full av alle ting. Utrolig dårlig. 1,5 døgn nesten rundt i Oslo uten å ha fått lov til å ruse meg noe særlig mer. Jeg begynte å bli skikkelig dårlig. Og jeg setter meg ned i sofaen der, sammen med en god del andre gutter. Og jeg skjønte jo ingenting av det som skjedde. Så var det en gutt som kom bort til meg, så sier han, du, er du frelst, sa han? Nei, hva er det, sa jeg? Ja, det er å ta imot Jesus, sa han. Og det er det eneste som kommer til å hjelpe deg, sa han. Jeg ser jo det på deg, sa han. Det er det eneste som kommer til å hjelpe deg. Å, ja vel, sa jeg. Ja, men vil du bli frelst, sa han? Vet du hva, sa jeg? Hvis jeg blir verre enn det jeg er, så vil jeg ikke det. Nei, jeg tror det blir bedre, sa han. Og jeg kneler ned i den sofaen. Og da kommer Kjell Husby med sine disipler ifra møteserie på Vestlandet, full av Guds ånd og kraft og frimodighet, og legger hendene på meg, og jeg opplever et mirakel. Alt det som var en del av mine byrder ble løst. Det er akkurat det som skjer ved hvert et menneske.
og livets følge med Jesus får lov til å være den han elsker å være, nemlig vår frelser og forløser. Kort om det. Men i hvert fall veien videre. Og jeg reiste ut til Ørjetun evangeliesenter. Og jeg begynte å lure litt i randet på det evangeliesenteret da. Men jeg bestemte meg for at dette livet jeg hadde fått oppleve, det ville jeg ha. Jeg var rusfri. Og jeg kjente det at det som alltid drev meg ut på gata, det var ikke der lenger. Det var ikke på den måten. Det var en helt annen kjerne, kraft i meg som hadde tatt bolig i meg. Så kom jeg til Ørjetun. Så går jeg ut av bilen. Jeg var den siste som ankom. Jeg vet at vedkommende sitter her nå. Han var den første som tok imot meg. Og det er så bra. Han kom med meg i møte. Jeg gikk inn hovedporten og inn mot hovedgangen på Ørjetun evangeliesenter. Og da jeg kommer bort, så ser jeg det. Han står en enkel mann der. Så ser jeg tårene renner litt ned ved kinna på ham. Så tenkte jeg, står du her og gråter, tenkte jeg. Så jeg meg litt rundt, men det var bare meg og han. Så tenkte jeg, han gråter for han ser meg. Ja, tenkte jeg det. Så sier han, jeg er så glad for at du kommer hit, sa han. Så tenkte jeg, hva er dette for et slags sted? Det er det beste stedet jeg har noen gang har vært. Det var mange flotte evangeliesenter. Men det var et fantastisk senter. Jeg fikk lov til å vokse i nåde og kjennskap til Herren. Og hadde Kjell Huseby som åndelig far. Og det er veldig, veldig bra. Han ledde oss trygt på veien. Og jeg reiste gjennom dette her og fikk lov til å begynne å jobbe. Og har fått, da, som jeg sa, fått lov til å arbeide i evangeliesenteret i mange, mange år. Jeg ba til Jesus om at jeg må tenke et nettverk. Jeg reiste aldri tilbake til den byen jeg kom ifra. Det gikk over 10 år før jeg var der til igjen. Men jeg var til Jesus om, du må gi meg et nettverk. Du gir meg et nettverk av gode kristne mennesker. Og kort fortalt, så endte det da opp med det da, at jeg fikk lov til en høstdag. Det var da en kvinne som hadde besøkt meg på dette senteret, som da var villig til å på en måte følge meg litt videre her. Og da, jeg synes jo dette kvinnemennesket ble penere og penere for hver gang hun kom på besøk. Så jeg tok meg frimodigheten til, og så spørte henne en søndags formiddag om hun ville tenke seg å gifte seg med meg. Jeg hadde vært nykter i 3 måneder etter 31 års rusmisbruk. Men så sier hun det til meg at, ja, sa hun. Hæ, sa jeg. Ja, du, ja. Ja. Men du skjønner det. Hun var datter av sognepresten i Gamlebyen i Fredrikstad. Og da tenkte jeg, nå blir sognepresten glad. Og for meg som svigersønn. Så opplever jeg det som står i Guds ord, at det finnes ingen fordømmelse i Jesus Kristus. For jeg kom inn i det huset, så var det akkurat som å komme hjem. Nå har jeg fått lov til å vært gift med Camilla i 19 år. Jeg har stått i disse 20 årene her som har gått. Og jeg har 2 døtre. Jeg har vant tilbake de døtre og barna mine som jeg mistet der ute. Etter 9 år i fosterhjem sto jeg i retten i byen hjemme og vant det tilbake i fylkesnemnda. Og bak her så sitter det 2 jenter som er 18 og 15 som har fått oppleve meg som harmonisk og trygg og grå og kjedelig pappa. Sånn er det. Men jeg skal avslutte nå, for jeg ser at Trond begynner å bli rastløs. Men det er en ting jeg vil du skal vite. Når jeg har vært i psykiatrien så lenge som jeg var, forskjellige. Den siste gangen jeg forlot det psykiatriske, og da visste jeg ikke hvilken vei det gikk, da sier han som hadde ansvar for rusteamet mitt, overlegen på den avdelingen, så sier han det til meg at, Jan-Erik, hvis du treffer noen sånn, som kan gjøre folk av deg, så må du ringe meg. Og så ringte jeg, når det var blitt folk av meg. Så spør han meg, hvem er det som har gjort folk av deg? Så kom de og besøkte meg. Og etter 3,5 måneder på evangeliesenteret, så fikk jeg dekning av rusteamet. For det var noe som det umulige har blitt mulig. Det som vi ikke trodde har skjedd. Så Gud velsigne dere, ta vare på hverandre, og løft evangeliesenteret opp.
fantastisk. Kom igjen. Ja, vi ville ikke unnvært et eneste minutt. Nei. Vi har mange gode venner rundt omkring i Norge, og her sitter en av de, og hun heter Astrid Tveitan. Hun også flink til å synge, og hun skal synge en sang for oss her nå. Vær så god, Astrid. Tusen takk. Veldig hyggelig å være her. Takk for invitasjonen. Heier på arbeidet til Evangeliesenteret, selvfølgelig. Jeg også. Og det så herlig å ha en Gud som heier på oss. Vi troløse, så han trofast. Han heier på oss, og det det den sangen her som handler om. Han klippen, og den står alltid fast. Selv om det stormer omkring. Done for me, your faithfulness.
Takk skal du ha, Astrid. Skal. Nå, alle sammen, må dere følge nøye med på skjermene her fremme, for nå kommer det noe som dere må få med dere. Trond brukte et uttrykk her om dagen. Hvis teknikken med oss. Vi har ganske lenge sagt at hvis Herren med oss, det var i hvert fall det bestemor sa. Men nå viser det seg altså at Herren mye mer pålitelig enn det teknikken La oss gi Jesus en applaus, dere. Til de som måtte jobbe med teknikken, så kan jeg vel bare informere om at da venter vi med det som skulle vært vist på skjermen, så tar vi det live. Jeg vil være litt personlig med dere i dag. Jeg oppvokst i Vestfold, utenfor Tønsberg, et lite sted som heter Vestskogen på Nøtterøy. Som så mange andre, så hadde jeg en veldig god oppvekst. Fine venner. Ja, noen av mine beste venner. Det var Jeanette. Det var Mona. Det var Knut Arne. Det var Bjørn Steinar, og det var Kenneth. Jeg husker veldig godt boksen går og fotball og alt sammen. Når vi var 18 år, så døde Jeanette av en overdose. Og det gikk ikke så lenge til, så døde Mona. Så døde Knut Arne, så døde Kenneth, så døde Bjørn Steinar. Og så står jeg her, alene. Og det går igjen i hvert eneste vitnesbyrd. Vi hørte det senest nå med Jan-Erik. Det var noen som tok seg av meg. Og det var akkurat det var. Det var noen som tok seg av meg. Det var noen som på en måte ble min fadder, som tok hånd om meg og viste meg veien til Jesus. Også som alle andre sendte gutter, så ble jeg også gift. Jeg ble til og med gift og frelst på samme dag, og reiste på evangeliesenter. Det var noen som tok seg av meg. Evangeliesenteret har mange kontaktsenter rundt omkring i hele Norge. Vi deler ut masse mat. Til daglig så står vi inne i Oslo sammen med 60 andre frivillige, som ett av mange andre kontaktsenter. Og vi deler ut mye mat.
Vi bruker cirka 2,5 tonn på en dag. Det vil si det at når vi har møte, så det altså 2,5 tonn til en kirkekaffe. Det går litt mat til kaffen, for å si det sånn. Det jo litt ekstraordinær menighet. For å kalle det kanskje menighet blir det kanskje noe feil, men på kontoret mitt så henger det dåpskjoler, og så henger det skuddsikre vester. Og det vel kanskje ikke så mange andre i, holdt på å si, kirkebransjen som har det sånn på kontoret. Vi har mellom 600 og 800 stykker som kommer innom på en dag for å få mat. Og vi deler altså ut 30 tonn mat på en måned. 360 tonn i året som vi deler ut til mennesker. Vi hadde hatt en gudstjeneste her for en liten stund siden, og lokalet var tomt. Og jeg så bakerst i lokalet. Der satt et par stykker. Og jeg gikk ned, og jeg så med en gang at det var en jente som trengte umiddelbart hjelp. Hun var i full overdose. Det er et sprøyterom som er rett ved siden av oss, som kommunen har satt om. Og der går rusmisbrukere inn, setter stoff, og det hender stadig vekk at de kommer i overdose, og veldig ofte også inne hos oss etter å ha vært der inne. Jeg så hun trengte hjelp, og vi ringte legen, som kom veldig fort. Og de begynner med gjenopplivning. Men så er det en mann der, som ikke vi kjenner, som begynner å hindre ambulansepersonellet i å gjøre jobben sin. Og mens ambulansepersonellet står der og prøver å gjenopplive og motgift, og så står han der og hindrer og stopper og hindrer. Og til slutt så ser jeg bare den dama fra ambulansetjenesten roper ut at nå må dere hjelpe oss. Nå må dere ta han ut. Hvis ikke, så dør du. Og du vet, der står vi med hendene i lomma. Noen ganger, dere, så er det sånn at nå må vi gjøre noe. Det er ikke så veldig ofte vi kaster noen ut av kirken, men det gjorde vi faktisk da. Det var bare sop, så satt vi inn på utsida. Nå må vi gjøre noe. Hør her, hver eneste dag dør det noen av rus i Norge. Hver eneste dag. Det dør noen enten av overdose, eller rusrelaterte sykdommer eller skader, eller rusrelaterte ulykker. Hver eneste dag. Det døde noen i går, det dør noen i dag, det dør noen i morgen, og det er en uendelig klokke som aldri stopper. Og det er overhodet ikke greit, dere. Det er ikke det. I dag så kan vi gjøre noe. Du kan få lov til å bli fadder. Jeg skal tilby deg noen aldeles skjønne fadderbarn. De er faktisk verdens beste. Jeg sier ikke at du ikke skal fortsette å være fadder for de barna du har kanskje fra før, men du kan få noen til. De jeg kan tilby deg, de står i Brugata i Oslo. Og du skal få 8 stykker. Få 200 kroner. Det høres nesten ut som en sånn selger. Du vet det at det får 8, du skal få 8 stykker. Altså, jeg kan ikke garantere deg at du får sånn tegning til jul og et bilde fra gutta som står og henger i Brugata, liksom. Men det jeg kan garantere deg, det er at de 8 guttene og jentene, de skal få
en påse med mat. De skal få en middag. De skal få kake, de skal få kaffe, og de skal få det tre ganger i uka. Og de skal på toppen av det hele få gudstjeneste hver eneste mandag. For 200 kroner. Og på toppen av det hele så slenger vi på en senterbeboer som plopper inn på evangeliesenteret hver eneste uke. Altså, jeg mener, det her jo god business. Hvis du så heldig at du slipper å leite etter datteren din i Oslo, hvis du så heldig at du slipper å henge opp lapp av sønnen din som har vært borte i månedsvis, så kan du hjelpe noen som har kommet ut i det uføre nå. For hver eneste uke så går vi rundt og leiter, og vi henger opp lapp, og vi hjelper, og vi bærer dem inn på evangeliesenteret, og vi ønsker å starte nye kontaktsenter over hele Norge. Vi har nå 9 stykker som oppe og går, og enda flere blir det ganske snart. 10 stykker. Og enda flere skal det bli. Så nå har jeg en sterk oppfordring i kveld. Det ikke så veldig ofte jeg ber folk om å leke med mobiltelefonen når du på møte. Men det skal du få en mulighet til nå. Hvis du vil bli fadder, matfadder, for 8 rusavhengige, så kan du ta opp din mobiltelefon nå, og så sender du en melding, en SMS, og du skriver veldig enkelt bare Eva, og så sender du den til telefonnummer 2160. Når du har gjort det, så du automatisk blitt fadder. Det swoop, så du fadder. Og da gir du 200 kroner hver eneste måned fast. Og så tenker du, nei, men det kan jeg jo ikke gjøre da. Da tenker jeg, hvis jeg ikke får meldt meg av igjen. Hvis du vil melde deg av igjen, så sender du bare stopp Eva til 2160. Og hvis du glemmer hvordan du gjorde det, da får du nemlig en melding regelmessig, hvor det står hvordan du skal gjøre det. Og hvis du ikke husker det, kan du få lov å ringe meg eller hovedkontoret, så skal vi fortelle deg det med en gang. Og det til og med sånn, altså dette fungerer jo veldig greit, at du kan jo liksom bare melde deg på og melde deg av med en gang. Du kan til og med melde deg på mange ganger. Hvis du har lyst til å ha en hel bukett, hvis du har lyst til å ha 100 fadderbarn, så det bare å sende masse meldinger, så switcher du inn med en gang. Hvis du sender en melding til 2160, har du lyst til å gi din gave på Vips, så kan du sende den til 2755. Da gir du inn til akkurat det samme arbeidet. Altså, det du gir i kveld, det går til dette her. Det går rett til arbeidet på gata. Eller hvis du i Sverige, så kan du sende på Swish 1234308383. Eller du kan gi rett i kassa. Hjertelig takk for oppmerksomheten. I et rom stille sted, sliten far har kneler ned. Mange tårer har han delt. Med dette stille sted. Mange bønder har han bedt. Mange bønder har han sett. Pass på jenta mi. Fall.
Du stille sted, der kne faller ned. Mange bønner har du hørt, mange bønner har du sett. Du stille sted, der kne faller ned. Mange bønner har du hørt, mange bønner har du sett. Astrid, du stille sted. Jeg minnes tider, alt var godt. Hun var lite, kjøre flott. Så kom rusen, tok henne bort. Du stille sted.
Da vil jeg gjerne takke for gaven og gratulere deg som ble fadder nå på kort tid til mer enn én. Hjertelig tusen takk. Skal vi reise oss øyeblikkelig nå, så skal Dennis gå på og tale. Men la oss reise oss og synge dette verset som vi sang tidligere i møtet. Så langt så har han vært med. Og så løfter vi i fellesskap, lovprisning og takksigelse opp til Jesus. Amen. For så langt har du vært med, for så fint du være der. Aldrig går du fra min side, du vill alltid være der. For så langt har du vært med mig, for så har med Bibelen, så vær med å slå opp i Markus evangelium. Chapter 3. Vers, nei, kapittel 3.
I'd like to read from verse 1 to 6. Vi läser från vers 1 till 6. And he entered the synagogue again, and a man was there who had a withered hand. Verse 1. Ja, och han gick in i synagogen igen, och där var det en man med en vissen hand. So they watched him closely whether he would heal on the Sabbath so that they might accuse him. De fulgte nøye med ham for å se om han ville helbrede på sabbaten, slik at de kunne anklage ham. And he said to the man who had the withered hand, step forward. Og han sa til mannen som hadde den visne hånden, kom fram. And then he said to them, is it lawful on the Sabbath to do good or to do evil, to save life or to kill? But they kept silent. Så sa han til dem, det tillatt å gjøre godt eller å gjøre ondt på sabbaten, og frelse en sjel eller å slå ihjel? Men de tidde. And when he had looked around at them with anger, being grieved by the hardness of their hearts, he said to the man, stretch out your hand. And he stretched it out, and his hand was restored as whole as the other. Han så på dem med harme, sorgfull over deres harde hjerter, så sa han til mannen, rekk ut hånden din. Og han rakte den ut, og hånden hans ble lekt og ble frisk som den andre. Then the Pharisees went out and immediately plotted with Herodians against him how they might destroy him. Da gikk fariseerne straks bort, og sammen med herodianerne begynte de å legge råd mot ham for å få ham drept. Throughout the scriptures, gjennom hele skriften, people are never used by God, så aldri mennesker brukt av Gud, just to be a mere prop or just for the purpose of just being there. Bare for å være der liksom. Every time we see recorded anything in the scriptures where it concerns a person, hver gang det I skriften nevner noe angående en person, God has a story or a meaning behind it. Så det en historie Gud vil fortelle en mening bak det. And this man that we just read about is a man of real flesh and bone. Og denne mannen som vi leste om, det en menneske med kjøtt og bein. He was a man created by God for a purpose. Han var en menneske skapt av Gud med et formål. He was created in the image of God. Han var skapt I Guds bilde. And no doubt this man had a family. Og uten tvil så hadde denne mannen en familie. May have had friends. Venner. But he's also a man that was dealing with a serious health issue. Men han hadde også et alvorlig helseproblem. I don't know because it doesn't say in the scriptures what caused his hand to be withered. Jeg vet ikke hva som var årsaken til at hans hånd var vissen, for Bibelen sier ikke det. But I know it affected him. Men jeg vet det påvirket ham. It affected his muscles and his nervous system. Det påvirket hans nervesystem. And the Bible clearly tells us that he was withered, his hand was withered. Og Bibelen sier tydelig at hans hånd var vissen. I'm so grateful to God that I can be here again today. Jeg så takknemlig til Gud for at jeg kan være her I dag igjen. And I want to speak about Jesus the healer. Og jeg vil tale om Jesus helbrederen. I want to speak about my Jesus who can give life to the dead things. Jeg vil tale om Jesus han som kan gi liv til de døde. And this passage of scripture I wrote today even more on these on the thoughts that I have for you. Og dette delen av skriften som jeg når jeg skrev ned noen av mine tanker because som jeg vil dele. I came to Christian Son and this passage of scripture just came very forceful on my heart. Og jeg kom til Christian Son og dette skriftstedet har blitt lagt tungt på mitt hjerte. That God wants to heal the withered areas in our lives. At Gud ønsker å helbrede de visne delene av vårt liv. He wants to heal withered areas in the lives of the people of Norway. Han vill helbrede de vissna delarna av människans liv I Norge. I want to take this opportunity. Jag vill bruka den anledningen to thank all of you. Till att tacka alla er and all those around Norway. Och alla runt om I Norge who prayed for me. Som bad för mig. Who prayed for me. Som bad för mig. There were thousands and thousands of people in Norway praying for me. Tusenvis av människor I Norge bad för mig. I didn't realize you loved me so much. Jag visste att det var så glad I mig. But obviously my time on earth was not over yet. Men det helt tydeligt att min tid på jorden ännu inte var över. I have experienced the Lord as my savior. Jag har erfart Herren som min frälsare. I've experienced him as my deliverer. Som min befriare. I've experienced him as my healer. Som min helbredare. But now I've experienced him as the resurrector. Men nu har jag erfart han som den som reser upp från de döda. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Oh, yes. Amen. Hallelujah. Yes, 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 yes. And for those who don't know, och för de som inte vet, in February of this year, I februari I år, I left this earth.
så forlot jeg denne jorden. And there was no hope. Og det var ingen håp. But I want to tell you something. Men jeg vil bare si deg noe. Where Jesus is. Der hvor Jesus there's always hope. Så det alltid håp. There's always alltid håp. There's always alltid håp. And many of you may have heard already because I've been in Norway twice now already in the last few months. Og flere av dere kanskje hørt allerede hvor jeg har vært to ganger eller flere ganger i Norge de siste månedene. How the Lord raised me from the dead. Hvordan Gud reiste meg opp fra de døde. Ja, from the dead. Ja, fra de døde. From the dead. Yeah. Oh yeah. Amen. And I love him. Og jeg elsker han. I love him. Jeg elsker han. Are you hearing me? Hører du meg? I love him. Jeg elsker ham. And I believe. Og jeg tror. That I experience what I experience. At jeg opplevde og erfarte det jeg erfarte. For one reason. Av en grunn alene. To give glory to God. For å gi Gud ære. To give glory to God. For å gi Gud ære. To give glory to God. For å gi Gud ære. When the doctors shook their head. Da doktorene ristet på hodet sitt. And said there was no hope. Og sa det ikke noe håp. I thank God. Så takker jeg Gud. For a praying church. For en bedende kirke. I thank God for the power of prayer. Jeg takker Gud for kraften I bønn. Prayer changes things. Bønn forandrer ting. Prayer changes things. Bønn forandrer. Do you hear what I said? Hørte du hva jeg sa? Prayer changes things. Bønn forandrer. And prayer brings people around the throne of God. Og bønn bringer mennesker rundt Guds trone. I didn't understand. Jeg forsto ikke. The potential. Jeg forsto ikke potensialet. I've been praying all my life. Jeg har bedt hele livet. But the potential. Men potensialet. Of when thousands of people. Når tusener av mennesker. Around the world. Around the world. Rundt om I verden. Focus. Fokuserer. On the same thing. På den samme tingen. God can do anything. Så kan Gud gjøre hva som helst. God could do anything. Gud kan gjøre hva som helst. God could do anything. Gud kan gjøre hva som helst. I have ministered. Jeg har tjenestegjort. In over 40 countries around the world. I over 40 land rundt I hele verden. It's been a privilege. Det har vært et privilegium. To serve Jesus. Å fortjene Jesus. But I didn't know. Men jeg visste ikke. That God was going to bring me to a point in my life. At Gud kommer til å bringe meg til et punkt I livet mitt. Where I would be laid down. Hvor jeg ble lagt ned. And cut open. Og kuttet og åpnet opp. And no hope. Uten håp. As far as the doctors were concerned. Så langt som legen kunne se. They said to me, I would not live normal life. Så sa de, du kommer ikke til å leve et normalt liv. I had holes all over my body. Jeg hadde hull rundt om I kroppen. They told me. De sa til meg. When I came back to consciousness. Når jeg kom tilbake til bevissthet. I was put into a coma for 5 days. Jeg var I koma I 5 dager. When they got me back to life, they put me into a coma. Ja, når jeg kom tilbake til livet, så la de meg I en koma. For 5 days. I 5 dager. And they told me. Og de sa til meg. For the rest of my life. At resten av livet ditt. I would have to have 2 bags. Så må du ha 2 poser. They even made holes in my body. De hadde til og med lagt hull I kroppen for disse. To take those bags. For å få inn disse bagene. But you know what something? Men vet du hva? I want to tell you something. Jeg vil bare si deg noe. Hallelujah. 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 He is the resurrection. Han oppstandelsen. He is the resurrection. Han oppstandelsen. And you see, my sister got the church together. Min søster samlet menigheten. And they decided they're not going to stop praying. Og de bestemte at de ikke skulle stoppe å be. Until God totally heals me. Før Gud hadde totalt helbredet meg. Totally heals me. Helt og fullt helbredet. Not just heal me, totally heal me. Ikke bare helbrede meg, men fullt og helt helbredet. And I have to say this very quickly. Jeg må si dette raskt. Because this is my testimony. Og dette mitt vitnesbyrd. Hallelujah. Hallelujah. When I was totally unconscious. Når jeg var helt uten bevissthet. The church was praying. Så ba menigheten. The people in Norway. Mennesker I Norge. And around the world. Og rundt om I verden. Were calling out my name. Ropte ut mitt navn. Hallelujah. Hallelujah. He knows my name. Han kjenner mitt navn. Ja. Ja. Amen. He knows my name. Han kjenner mitt navn. He knows your name. Han kjenner ditt navn. Are you hearing me? Hører du meg? Oh, he's wonderful. Han fantastisk. And they had me on every machine, every tube. De hadde tuber og maskiner. But suddenly.
Men plutselig I heard the voice of my daughter. Så hørte jeg min datters stemme. Singing. Som sang. God is fighting for you. Gud kjemper for deg. Pushing back the darkness. Og dytter bakover er mørke bakover. Ja. Ja. Do you know where I was when I heard that? Vet du hvor jeg var når jeg hørte det? I was in the presence of the Lord. Jeg var I Guds nærvær. I left this earth. Jeg hadde forlatt denne jorden. And I was in the presence of the Lord. Og jeg var I Herrens nærvær. In the presence of the Lord. I Herrens nærvær. I didn't think about my wife. Så tenkte jeg ikke på min kone. I didn't think about my children. Jeg tenkte ikke på mine barn. I didn't even think about you. Jeg tenkte ikke på deg engang. I thought about nothing. Jeg tenkte ikke på noen ting. I was in his presence. Jeg var I hans nærvær. And he was everything. Og han var alt. Everything. Alt. Everything. Alt. Amen. So I was in a good place. Så jeg var på et fantastisk sted. Let me tell you this. La meg si dette. Wherever God is. Der hvor Gud There's joy and peace. Så det glede og fred. Wherever Jesus is, hvor enn Jesus there's hope. Så det håp. There's life. Så det liv. And while I was in His presence, og jo lenger jeg var I hans nærvær, do you know? Vet du hva? Everything, alt, that He has done in my life and through my life, som han har gjort I mitt liv og gjennom mitt liv, meant nothing. Betydde ikke noen ting. Noen ting. Meant nothing. Det betydde ikke noe. Are you hearing me? Hører du meg? I have seen thousands come to Jesus. Jeg har sett tusenvis komme til Jesus. And that meant nothing. Det betydde ikke noen ting. So relax. Så slapp av. Slapp off. When I was in His presence. Når jeg var I hans nærvær. Even the fact that I knew Him. Selv det at jeg kjente han. Meant nothing. Det betydde ikke noe. Listen. The only thing det eneste that meant anything som betydde alt was that he knew me. Var at han kjente og vedkjente seg meg. Are you hearing me? Hører du meg? Are you hearing me? Hører du meg? The only thing that mattered det eneste som betydde noe was that he knew me. Var at han kjente meg. The last time I was in this building. Siste gang jeg var I den bygningen, eller forrige gang. I remember preaching. Så husker jeg at jeg talte om. It's the only place I ever preached it. Og det eneste stedet jeg forkynte dette. Was here. Det var her. Jesus in every book of the New Testament. Om Jesus I hver eneste bok I Nye Testamentet. My last message here, I've never preached it again. Min siste tale her, aldri forkynt det siden. Never preached it before. Aldri never preached it again. Aldri etter. It was for you special. Det var spesielt for dere. Are you hearing me? Hører du? Even when I finished preaching. Selv når jeg var ferdig å preke. Even I was shocked. Så var jeg overrasket. He gave me that just before I came here for you. Han ga meg den rett før jeg kom hit til dere. And for Norway. Og til Norge. Jesus first. Jesus first. Jesus first. Jesus first. And because I was living that out. Og fordi jeg levde I det. When I preach something, it comes from my experience. Når jeg taler noe, så kommer det fra min erfaring. He was going to prove. Så ville han bevise. To everyone who knows me. Og vise alle som kjenner meg. That he is the life and he is the resurrection. At han livet og oppstandelsen. Are you hearing me? Hører du meg? Are you hearing me? Hører du meg? It was Jesus first. Det var Jesus først. And when I heard my daughter singing. Og når jeg hørte min datter synge. When I was on the other side. Jeg var på den andre in siden. In his presence. I hans nærvær. I looked back. Så så jeg meg bak. And before I knew it. Og før jeg visste ordet. I became conscious. Så ble jeg oppfattet jeg. Of those who I left behind. Og ja, så tenkte jeg på at de har latt noen være tilbake. And then suddenly. Og plutselig. I heard my sister. Så hørte jeg min søster. I heard my sister Rosemary. Jeg hørte min søster Rosemary. She was fighting for me. Hun kjempet for meg. With hundreds of people behind her in prayer. Med hundrevis av mennesker bak henne I bønn. They were calling me back. De kalte meg tilbake. Ja. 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 You må gå på Østerbo. Du må gå til Østerbo. Amen. Du må gå på Østerbo. Du må gå til Østerbo. Halleluja! I was in heaven! Jeg var I himmelen! Fantastisk.
And I heard her voice saying, Och så hörte jag hennes stämma säga, You shall live. Du ska leva. And not die. Och inte dö. And you shall declare. Och du ska förkynna. The glory of God. Guds härlighet. You shall live. Du ska leva. You shall not die. Du ska inte dö. You shall declare. Och du ska förkynna. The glory of God. Herrens härlighet. You shall live. Du ska leva. You shall not die. Du ska inte dö. You shall declare. Du ska förkynna. The glory of God. Guds härlighet. And suddenly. Och plötsligt. I started in my unconscious state. Så kom jag min min tillstånd. I started to shout out. Jag började ropa ut. I shall live. Att jag ska leva. And not die. Och inte dö. And declare the glory of God. Förkynna Guds härlighet. I didn't know what I was saying. Jag visste inte vad jag sa. I was unconscious. Jag var inte vid bevissthet. But the word of truth. Men Guds sannhets ord. The word of truth. Sannhetens ord. Began to declare. Begynte att förkynna. I shall live. Jag ska leva. I shall not die. Jag ska inte dö. I shall declare the glory of God. Herrens härlighet. Not I shall declare the glory of Dennis. Jag ska inte förkynna Dennis sin härlighet. I shall declare the glory of God. Jag ska förkynna Herrens härlighet. Hallelujah. Hallelujah. I shall declare the glory of God. Jag ska förkynna Herrens härlighet. And suddenly. Och plötsligt. They start to go on. Mens det gick. I shall declare the glory of God. Jag ska förkynna Herrens härlighet. When I came back to consciousness. Och det kom till bevissthet igen. I was so shaken. Så var jag så rystet. I was so shaken. Jag var så rystet. Because doctors and nurses were crying. För doktorerna och sjukepleren de gråt. When I was unconscious. När jag inte var bevissthet. I was telling them how to receive Jesus. Så fortalte jag dem hur de skulle ta emot Jesus. Ja. Ja. I was more effective in being unconscious. Jag var mer effektiv när jag var icke vid bevissthet. I asked the Lord, please keep me unconscious. Och jag frågade Herren, Herre låt mig fortsätta vara utan bevissthet. Ja. Ja. We are sometimes too conscious. Vi är alltid för bevissta. We are conscious of what people think. Vi är alltid för bevissta vad folk tänker. We are conscious of this, we're conscious of that. Bevisst om det, bevisst om ditt. And you know what happened? Och vet du vad som sker? I won't go into all the testimony. I shared it before. Jag ska inte dela hela vittnesbördet. But people were coming to me in the hospital. Men människor kom till mig i sjukhussängen. And telling me. Och fortalte mig. I'm a backslider. Jag är en förfall. And I heard you speak it. Och jag hörde dig tala. They didn't know I'm a pastor. De visste inte att jag var en pastor. I left the hospital. No one knew I was a pastor. När jag gick från sjukhuset visste ingen att jag var pastor. Nej, nej, nej. Nej, nej. Nej, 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 nej. Jesus. Jesus. Just Jesus. Bara Jesus. Are you hearing me? Hör du? And I watched doctors and nurses cry. Och jag såg doktorer och sjukepleare de gråt. And give their life to Jesus. Och gav livet sitt till Jesus. And all they know is that a man called Dennis Greenidge was in the hospital. Och allt de visste var att en man som hette Dennis Greenidge var på sjukhus. Ja. Ja. I love him. Jag älskar honom. I love him. Jag älskar honom. And he loves you. Och han älskar dig. Are you hearing me? Hör du mig? And we need to get out of the way. Och vi må komma oss bort ifrån väg från. Vi må inte stå i vägen för han längre. We need to get out of the way. Vi må komma oss bort från. We are too popular. Vi är för populära. Jesus needs to be seen. Jesus må bli synlig. And he is seen greatest in our negative situations. Och han visas mest när situationen är negativ. They told me. De sa till mig. That I would have to have these bags. Att jag måste ha dessa posarna. This is may sound funny, but it's what happened to me. Och det hörs kanske morsomt ut, men det är det som skedde. Shall I tell them, Trond? Ska jag säga det? You know. Vet du vad? They told me I wouldn't have the ability to go to the toilet naturally again. De sa att jag kommer inte ha möjlighet till till att gå på toaletten på naturligt vis igen. Nej. Nej. That's over. Det är färdigt nu. But you know the Bible says that God gives you the desire of your heart. Men Bibeln säger att Gud ger dig det ditt hjärta begär. And when God does a miracle, it is something you cannot explain. Och när Gud gör ett mirakel så är det något du inte kan förklara. Ja. Yes. Amen. And I had all these doctors. Jag hade så många läkare som var där. There were three surgeons that cut me open. Tre kirurger öppnade mig. And yeah.
They told me I couldn't go to the toilet naturally. De sa til meg at han kan aldri gå på toalettet på naturlig vis igjen. But after 8 days. Men etter 8 dager. And 8 stands of new beginning. Og 8 står for, tallet 8 står for ny begynnelse. New beginning. Hallelujah. Ny begynnelse. Halleluja. I was in the bed. Så var jeg I sengen. I had all these machines. Alle maskinerne. And suddenly. Og plutselig. I felt I need to go to the toilet. Så følte jeg måtte gå på do. Gå på do. Yes. Yes. Awesome. Ja, ja. Halleluja. Jeg må gå på do. Jeg må gå på do. God has a sense of humor. Gud har humoristisk sans. I had all the knowledge of what the doctors had told me. Jeg visste om alt det legen hadde sagt til meg. But what was happening inside of me? Men det som skjedde på innsiden av meg. And what I was feeling. Og hva jeg kjente. Jeg må gå på do. Jeg må gå på do, ja. I'm going to get to my text in a minute. Jeg kommer til teksten om et litt øyeblikk. But you know what happened? Vet du hva som skjedde? All of a sudden. Plutselig. I had this desire. Så hadde jeg dette ønske, inderlig ønske. And I knew. Og jeg visste. I was not going to embarrass myself. Jeg ville ikke gjøre skam på meg selv. I knew it wasn't just in my head. Jeg visste det var ikke bare I hodet. I pulled the things out. Jeg dro ut slangene. They told me that I would have to learn how to walk again. De sa at jeg måtte lære å gå igjen. I lost 11 kilos from my body. Jeg mistet 11 kilo. Ja, ja. And I'm not a big man anymore. Og jeg ikke noe veldig stor fra før. So you can understand. Så du kan forstå. And but when I knew jeg må gå på do. Men når jeg visste at ja, toalett. I just pulled these. Så dro jeg ut. Because I wasn't thinking about all this. For jeg tenkte ikke på alt det her som all var I was thinking about is going to the toilet. Jeg tenkte bare jeg må på do. And I jumped out the bed. Og jeg hoppet ut av sengen. And I went. Og jeg løp. And I went på do. Og jeg gikk på do. And I found that I could go på do. Og jeg skjønte at jeg kan gå på do. And let me tell you something. La meg si deg noe. We come to church. Vi kommer på I menigheten, kirka. And we're embarrassed about what people think. Og vi litt flaue for hva folk tenker om oss. We're afraid to lift our hands. Vi redd for å løfte hendene. Let me tell you. La meg si deg. In the hospital. På sykehuset. I had the best worship service. Så hadde den beste tilbedelsesgudstjenesten. På do. På do. Ja! Hey! Hey! Halleluja. Amen. Are you hearing me? Hører du meg? Are you hearing me? Hører du meg? Amen. It sounds funny now. Det høres morsomt ut nå. But when I realized. Men når jeg innså. I could do. At jeg kunne. What the doctor said I couldn't do. At jeg kunne gjøre det legene sa jeg aldri kunne komme til å gjøre. The resurrected life of God. Så det oppstandelsesliv fra Gud. Went right through my body. Gikk rett gjennom min kropp. And 14 days later. Og 14 dager senere. I walked out of that hospital. Så gikk jeg ut av det sykehuset. No bags. Ingen poser. Amen. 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 Are you hearing me? Hører du meg? The doctors could not understand what happened to me. Doktorene kunne ikke forstå hva som skjedde med meg. I had a big hole in my stomach. Jeg hadde hull I magen. But people, most people didn't know. Men de fleste visste ikke det, kjente ikke til det. But on Easter Sunday morning. Men på første påskedag. You see, they told me for at least 12 months. De sa at I alle fall I 12 måneder. I couldn't do anything. Så kunne jeg ikke gjøre noen ting. But 2 months later. Men 2 måneder senere. I was preaching. Så forkynte jeg. Yakotoro Shabrake. Amen. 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 And I had a hole in my stomach. Og jeg hadde et hull I min mage. It was about this big. Cirka så stort. 3 centimeters deep. 3 centimeter dypt. You could see inside. Du kunne se på innsiden. But you see. Men du forstår. On Easter Sunday morning. Første påskedag. I was preaching. Så forkynte jeg. Oh, glory to God. And I was preaching about the stone being rolled away. Jeg forkynte om at steinen ble rullet bort. And in our church, the congregation understood. Og I forsamlingen min, så forstod forsamlingen min det. Because I had a stone 3.7 centimeters that they took out of my stomach. Fordi jeg hadde I min mave en stein på 3 centimeter I min mave. My appendix burst. Blindtarmen sprakk. For 3 days. For I 3 dager. You don't live.
så lever du I was poisoned totally. Jeg var helt gjennomforgiftet. Every doctor told me there's no way you live. Alle doktorene sa du kommer aldri til å overleve. It's impossible to live. Umulig å overleve det. But with God. Men med Gud. All things. Alt are possible. Er mulig. And when I was preaching, og når jeg forkynte, I'm going to keep doing what he told me to do. Jeg skal fortsette å gjøre det han har you bedt meg must gjøre. Keep doing what he told you to do. Du må gjøre det han har bedt deg om å gjøre. And while I was preaching, og når jeg forkynte, with this hole, med dette hullet, I felt fire så kjente jeg ild go through my body. Gjennom min kropp. And the next day, og den neste dag, when I went to the doctor, når jeg gikk til doktoren, there was no hole. Så var det ikke noe hull. Amen. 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 Why am I here in Norway? Mens jeg her I Norge. Because God. Oh ja, hvorfor jeg her I Norge? Wants to heal. Fordi Gud vil helbrede. He wants to heal. Han vil helbrede. Spirit, soul, and body. Ånd, sjel og legem. I didn't have to spend a lot of time telling people about Jesus or what he could do in the hospital. Jeg måtte ikke forkynne om Jesus og fortelle eller bruke mye tid på å fortelle om Jesus hva han kunne gjøre. They could see for themselves. De så med egne øyne. They could see for themselves. De kunne se med egne øyne. And I wrote some things down today I want to share with you. Jeg skrev ned noe som jeg vil dele I dag. Because when I look at this man, for når jeg ser på denne mannen, this man had I don't know his background. Jeg kjenner ikke til hans bakgrunn. But what I do know. Men det jeg vet. Someone who is with a withered hand. Noen med en vissen hånd. Would not be someone who would be welcome easy in a synagogue. Var ikke en som var ønsket lett velkommen I synagogen. Because tradition in those days. For tradisjonen I de dager sa. If you were sick. Hvis du var syk. It was like you had a curse. Var det fordi du hadde en slags forbannelse. Something was wrong. You were kept away. Noe var galt. Du ble holdt borte. Are you hearing me? Hører du meg? But Jesus came. Men Jesus kom. For this purpose. Med det formålet. That he might reveal the works of the Father. At han skulle åpenbare Guds faderens gjerninger. I don't know. Jeg kjenner ikke til. I don't know where that man normally went to the synagogue. Jeg vet ikke hvor den mann pleide å gå I synagoge. I don't know what made him come to the synagogue that day. Jeg vet ikke hvorfor han kom til den synagogen den dagen. But Jesus was there. Men Jesus var der. And if you read in Matthew's gospel, og hvis du leser I Matteus evangelium, you will see the same account. Så vil du se den samme hendelsen. But you don't see the details mentioned. Men du ser ikke alle detaljene rundt det. In Matthew's gospel, I Matteus evangelium, you don't see Jesus telling him to step forward. Så ser du ikke at Jesus sa barn kom og steppe fram. But in Mark's gospel, men I Markus, you see Jesus telling him to step forward first. Så sier Jesus først, kom fram. And then stretch out his hand. Og den strekker ut din hånd. But in Luke's gospel, men I Lukas evangelium, it goes even further. Så står det til og med mer. Luke is a physician. Lukas en lege. And Luke chapter 6. I Lukas kapittel 6. 1-6. Vers 1-6. You'll see that Luke says. Så står det at Lukas sa. That it was his right hand. At det var hans høyre hånd. His right hand. Hans høyre hånd. So the details are there. Så detaljene der. Why would there be three accounts? Hvorfor skulle det være tre beretninger? And the details increase. Og så øker detaljene. Because I believe. Jeg tror fordi that there was something that God wanted us to know. At det var noe Gud ville at vi skulle vite. That through the generations, at gjennom generasjonene, we will always remember. Vi kommer alltid til, så kommer vi alltid til å huske. He has made provision for every need of our life. Han har tilveiebrakt for alle våre behov I livet vårt. Yes, for every area of our life. For alle områder av vårt liv. For every area of our life. I hvert område av vårt liv. I have seen him do so many miracles. Jeg har sett Gud gjøre så mange mirakler. But I want to tell you something. Men jeg vil si deg noe. He proved to me. Han beviste for meg. He's my all in all. At han mitt alt I alt. Because when I couldn't pray for myself. For når jeg kunne ikke be for meg selv. And I couldn't help myself. Og jeg kunne ikke hjelpe meg selv. He reminded me. Så påminnet han meg. Dennis, I am the resurrection. Dennis, jeg oppstandelsen. I am the life. Jeg livet. And it's not about you, Dennis. Og det handler ikke om deg, Dennis. It's about me. Det handler om meg. It's about me. Det handler om meg. God is about to move in Norway. Gud på vei til å begynne å bevege seg I Norge. Like we've never seen before. Som vi aldri har sett før. And I realize. Og jeg innså. This year. At dette året. Is the 40th year. Er det 40. Året. That I've been coming to Norway. Som jeg kommet til Norge. It's time to go in now. Det på tide å innta der. We're not walking around anymore. Vi går ikke rundt lenger. 40 years. 40 år. That's why the devil wanted me out of here. Det var derfor djevelen ville ha meg bort herfra. But I'm back to let you know. Men jeg her for å la dere vite. I'm back to let you know. Jeg
Jeg her for å la dere vite. No weapon. Intet våpen. Formed against you. Som smis imot deg. Will prosper. Skal ha framgang. You will get your dead back. Du vil få dine døde tilbake. You will get your dead back. Din gjeld skal bli tilbake. In Jesus' name. I Jesu navn. In Jesus' name. I Jesu navn. He began. Han begynte. With not demonstrating it to the church. Og demonstrere for menigheten. But he began. Han begynte. In February. I februar. To demonstrate it. Og demonstrere to the doctors, for legene, to the doctors, for legene, to the doctors, til legene. It's not about science. Det handler ikke om vitenskap. It's not about science. Det handler ikke om vitenskap. Come on, it's not about science. Det handler ikke om vitenskap. It's about God. Det handler om Gud. It's about God. Det handler om Gud. He's sovereign. Han suveren. He's sovereign. Han suveren. He's sovereign. Han suveren. And I want to say this to you. Jeg vil si det til deg. When I read in Luke's gospel, når jeg leser Lukas evangeliet, I can see så kan jeg se that just before Jesus comes to the temple, at rett før Jesus kommer til tempelet, he was at Peter's house. Så var han hos Peters sitt hus. Hallelujah. Hallelujah. Peter's mother's house, sorry. Peters mor sin hus. His mother-in-law, actually. Svigermor. Svigermor, ja. Svigermor. Svigermor til Peters hus. Yeah, he was at Svigermor's hus. Han var hos Svigermor's hus. And he went to that house. Han gikk til det huset. She was sick. Hun var syk. And lots of people came there. Mange folk kom dit. But you know what happened? Vet du hva som skjedde? I love Jesus. Jeg elsker Jesus. When he's in the house. Når han I huset. He likes to take care of the impossible things. Så elsker han å gjøre det umulige. While he's in that house, og mens han I det huset, all of a sudden the dust starts to fall from the ceiling. Plutselig så begynner støv å falle fra taket. Ja, fra taket. The dust, the dirt starts to come down. Støv begynner å falle ned. And Jesus is speaking there. Og Jesus holder på å tale der. It says the Pharisees, og det står at fariserene, and the Sadducees, og sadukerene, were there. De var der. They came. De kom. To look. For å se. Hallelujah. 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 God is bringing the religious people to come and look at the church. Gud bringer de religiøse menneskene for at de skal begynne å se I menigheten. Amen. Get ready, get ready, get ready. Gjør deg klar, gjør deg klar. Get ready. Gjør deg klar. Because they are going to see. For de kommer til å se. The miraculous power of God. Guds mirakuløse kraft. And they're going to move from being religious. Og de kommer til å bli fra gå fra å være religiøse. To being righteous. Til å bli rettferdige. Guess what happens? Og gjett hva som skjer. Jesus is there. Jesus er der. And all of a sudden. Og plutselig. The roof starts to open up. Så åpner taket seg. Oh, hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Ære være Gud. And all of a sudden. Og plutselig. They begin to lower a man down. Så senker de en mann ned. Four men. Fire menn. I don't know their names. Jeg kjenner ikke navnene. I don't know anything about them. Vet ikke noe om dem. But I want to tell you something right now. Men jeg vil si dem noe nå. They work together in partnership. De arbeider I partnerskap. Come on, your name doesn't have to be known. Navnet ditt trenger ikke å bli kjent. What is more important? Hva som viktigere? Is your position and function. Din posisjon og din funksjon. Are you hearing me? Hører du meg? Are you hearing me? When I was in hospital, når jeg var på sykehus, my position didn't have to be known. Så trengte ikke min posisjon å være kjent. What was important? Det viktige var that I was in a hospital. Var jeg på sykehuset? With people, med mennesker, who need to see the demonstration, som trengte å se Guds demonstrasjon, of the power of God, av Guds kraft. They didn't need to know me. De trengte ikke kjenne meg. They need to know Jesus. De trengte å kjenne Jesus. Are you hearing me? Hører du meg? When they took the roof off, når de tok å åpne I don't taket. Know who the four men are. Jeg vet ikke hvem de fire menn but they lowered this. Men de senket båren. And Jesus said, og Jesus sa, "Your sins are forgiven." Din synder deg tilgitt. They looked at him. Og de så på ham. They didn't say anything. De sa ikke noe. But he knew their thoughts. Men han kjente deres tanker. And he said, og han sa, "Is it easier? Er det lettere? To say, å si, your sins are forgiven. Dine synder tilgitt. Or take up your bed and walk. Eller ta opp din seng og gå." He asked them the question. Han spurte dem et spørsmål. They didn't answer. De svarte ikke. He said, "Take up your bed." Han sa, "Ta opp din seng." And walk. Og gå. And that's what he said to me. Og det var det han sa til meg. Leave your bed and walk. Forlat din seng og gå. Gå på do. Hallelujah. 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 Amen. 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 Glory to God. Ære være Gud. Glory to God. Ære være Gud. Glory to God. Ære være Gud. People in the hospital asked me, "How? How could you do that?" Folk på sykehuset spurte meg, "Hvordan kunne du gjøre det?" How could you do that? Hvordan kunne du gjøre det? I said I couldn't. Jeg sa jeg kunne ikke. I couldn't. Jeg kunne ikke. But Jesus can. Men Jesus kan. Jesus can. Jesus kan. In this place tonight. I dette på dette stedet I kveld. There is a big
big crowd of people. Så en stor mängd människor. And every one of you are going to be witnesses. Kommer till att vara vittnor of Jesus Christ. Om Jesus Kristus. You are unique. Du är unik. And God has brought you to this house for a reason. Och Gud har brukt brought you to detta stället på av en orsak. I don't know if this man with the withered hand. Jag vet inte om denna mannen med den vissna handen. Had been at Peter's mother-in-law's house. Hade varit hos svigermors Peters svigermors hus. I don't know. Jag vet inte. If he heard. Om han hade hört. About the lame man. Om denna lamme mannen. That had been healed. Som hade blivit helbredd. And rolled up his bed. Och som rullat samman sängen. And walked. Och gick. When I heard these testimonies tonight. Men när jag hörde dessa vittnesbörd ikväll. Of Dennis and this other brother. Om Dennis och den andra brodern. I could listen to your testimony. Så kan jag höra på deras vittnesbörd. All night, hela kvällen. Because all I can see, för det allt jag kan se, is that Jesus came to you. Är att Jesus kom till dig. Jesus came to you. Jesus kom till dig. And Norway needs to hear. Och Norge tränger att höra. From every Christian, från var enaste kristen. Jesus came to me. Att Jesus kom till mig. Jesus came to me. Jesus kom till mig. Hallelujah. Hallelujah. So he comes. Så han kommer. He comes to the synagogue. Han kommer till synagogen. And guess what happens here? Och vet vad som sker här. Let me see what happens in verse 3. I vers 3. Oh God help us. Gud hjälp oss. When he comes in verse 1. I vers 1 så står det. We see clearly. Så ser vi tydligt. That his hand was withered. Att hans hand var vissen. And he couldn't use it. Han kunde inte bruka den. No, he couldn't use his hand. Han kunde inte bruka sin hand. And we can see what it done to him physically. Och vi kunde se vad han hade gjort till honom fysisk. And there are those people. Och det finns de människorna. In this building tonight. I denna byggningen här ikväll. That you have handicaps in your life. Du har handicap i ditt liv. And you are so concerned about what people think. Och du tänker så mycket på vad människor tänker om dig. Because of some area of your life not functioning. För det är ett område i ditt liv som inte fungerar. Like this man, you can become a handicap worker. Som denna man så kan du bli som en sån handicap arbetare. And when that happens, och när det sker, that causes us to be dependent on others. Så gör att vi blir avhängiga av andra. Are you hearing me? Hör du? Can I tell you something? Låt mig säga dig något. My family love me. Min familj älskar mig. My wife love me. Min kone älskar mig. My daughters love me. Mina döttrar älskar mig. My sisters love me. Mina systrar älskar mig. My mother loves me. Min mor älskar mig. I have a church of hundreds of people. Jag har en menighet på hundrevis av människor. And I know they love me. Och jag vet att de älskar mig. But none of them could help me. Men ingen av dem kunde hjälpa mig. But they knew who could. Men de visste vem som kunde. They knew who could. De visste vem som kan. Are you hearing me? Hör du mig? They knew when the doctors told my wife get the family in. När doktorn sa till min kone kom och samla familjen. Can you imagine? Kan du föreställa dig? The woman I've been married to for 30 years. Kvinnan jag varit gift med 30 år. They were over my bed. De låg var över min säng. I was cut open. Jag var öppnad upp. I was no longer there. Jag var inte där längre. Are you hearing me? Hör du mig? Are you hearing me? Hör du mig? It's the reality. Det är verkligheten. There was no one to turn to. Det var ingen att vända sig till. The doctor shook their head. Doktorn ristade på huvudet. But I want to tell you something. Men jag vill säga dig något. My wife. Min kone. My daughters. Mina döttrar. My sisters. Mina systrar. My mother. Min mor. And the church I pastor. Och kyrkan som jag är pastor för. They knew who to call. De visste vem de skulle påkalla. They called on Jesus. De kallade på Jesus. They called on Jesus. De kallade på Jesus. He has the last word. Han har det sista ordet. And I'm standing here today. Och jag står här idag. I have no medication. Jag har ingen medicin. I'm living off the life of God. Jag lever ut av Guds liv. Are you hearing? Hör du mig? And the Bible says, och Bibeln säger, freely we receive, gratis så mottar vi, and freely we give, och förintet så ger vi. And every single need in this place is going to be met tonight. Och vart enaste behov här ikväll kommer till att bli mött. Every need, vart behov, physical, fysisk, emotional, födelsesmässig, and spiritual, och underlig. Jesus är här. He's here. Han är här. He's here. Han är här. I don't need you to convince me. Jag tränger inte dig för att övervisa mig. I am totally convinced. Jag är helt övervisad. I am totally convinced. Jag är helt övervisad. No doctor. Ingen doktor. No psychiatrist. Ingen psykiater. No human being. Ingen intet människa. Can testify. Kan bevittna against what God done in my body. Och vittna mot det Gud har gjort i min kropp. He raised me from the dead. Han väckte mig från de döda. And he has the power. Och han har kraften. Over all power. Över alla krafter. Come on. Kom igen. Come on, Norway. Come on. Come on, Norge.
Amen. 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 Glory to God. This affliction, it got him emotionally. Denne sykdommen fanget ham følelsesmessig. He was self-conscious. Han ble selvopptatt. Made to feel inferior. Og følte seg mindreverdig. Made him envy other people. Han misunnet andre mennesker. And I want to break this off of my friends and loved ones in Norway. Og jeg vil bryte dette over mine venner og kjente I Norge. Many of you. Mange av dere. I love Jesus. Elsker Jesus. But you are emotionally. Men du følelsesmessig. Handicapped. Because of hurt. På grunn av sår. Because of pain. Smerte. But I've come to let you know. Men jeg kommet for at du skal vite. Jesus loves you. Jesus elsker deg. Those who are listening to me on the TV. De som lytter til meg på TV. In your home. I deres hjem. Jesus loves you. Jesus elsker dere. Unconditionally. Uten vilkår. He has the power. Han har kraften. To break sin and death over your life. Ut synd og død over deres liv. Come on. Kom igjen. Come on. Come on. Come on. Kom igjen. Come on. Kom igjen. You don't have to feel inferior. Du trenger ikke føle deg mindreverdig. Bring your withered hand to him. Bring din visne hånd til ham. Bring that withered area in your life to him. Bring dette visne området til ham. Whether it be drugs or whatever it is. Om det narkotika eller hva enn det You can be born again for 30 years. Du kan ha blitt gjenfødt I 30 år. But still be dysfunctional. Men fremdeles ha denne visne området. God is going to bring a revival in Norway. Men Gud vil bringe vekkelse I Norge. He's going to bring healing. Han vil bringe helbredelse. We're not just praying and things not happening. Vi ber ikke og så skjer ikke ting. Our church Vår menighet is now governed rådet av to pray for you. Til bestemt at vi skal be for dere. Fordi vi vet Norway is ready. At Norge klart. Amen. Norway is ready. Norge klart. To see the manifestation. Til å se manifestasjonen. Of the supernatural. Av det overnaturlige. Are you ready for this? Du klar? Are you ready for this? Du klar? Amen. You've got to be willing. Du må være villig. To step away. Og til å ta steg from til side. All religiousness. For alt det religiøse. God's been good to you. Gud vært god mot deg. Kabat shibrakete sebraka. Lamal subraka. Do you know? Vet du? Where he demonstrated his power the greatest in my life? Når Gud demonstrerte sin nåde og kraft I mitt liv. When I was naked. Når jeg var naken. In a hospital. På et sykehus. Couldn't help myself. Jeg kunne ikke hjelpe meg selv. I come against the religious spirit in Norway. Jeg kommer imot den religiøse ånd I Norge. I strip it off. Jeg bryter den. We must die. Vi må dø. So you can see life. Så du kan se liv. Amen. We know how to do it so well. Vi kan greie så godt. God can't do it anymore. Så Gud kan ikke gjøre det lenger. Do you know why he let me go like that? Vet du hvorfor Gud lot det se med meg som det? To demonstrate. For å vise. To demonstrate. For å vise. When we are weak. At når vi svake. He is made strong. Så blir han sterk. The Bible says. Bibelen sier. All these religious people. At alle disse religiøse menneskene. They watched him. De så på han. To see if he would heal this man. Og se om han ville helbrede. They weren't thinking about the man. De tenkte ikke på mannen. They would throw the man out. De ville kaste ut den mannen. Many of us that are here today. Og mange av oss her I dag. If it was down to people looking at our life. Hvis mennesker så på vårt liv. They would never let us come in the church. Så ville de aldri komme inn, la oss komme inn I menigheten. But Jesus said, step forward. Men Jesus sa, kom fram. Come from. Oh, glory to God. Amen. Come from. Come from. Step forward. Come from. That's what he said. Det var det han sa. And that man had to make a decision. Og den mannen måtte ta en bestemmelse. Because those religious people. For de religiøse menneskene. They didn't want him to be healed. De ville ikke at han skulle bli helbredet. Are you hearing me? Hører du meg? They just looked at him. De bare så på han. You need to understand. Du må forstå. That man had to make a decision. At den mannen måtte ta en bestemmelse. Oh, God. Had to make a decision. Han måtte ta en bestemmelse. He had to walk away. Han måtte gå bort fra. From all the people. Fra de andre menneskene. And what they think about him. Og hva de tenkte om han. He had to walk away. Han måtte gå bort ifra. From religiousness. Fra religiøsitet. He had to walk away. Han måtte gå bort ifra. From the thought. Fra den tanken. Will I be able to come back? Kommer han noen gang til å kunne komme tilbake igjen? To this synagogue again. Til denne synagogen igjen. But I believe he looked at Jesus. Men jeg tror han så på Jesus. Jesus said, "Use the things that work." Og Gud sa, "Bruk de." Jesus sa, "Bruk de ting som fungerer." It was his hand that didn't work. Det var hans hånd som ikke fungerte. But his legs worked. Men hans ben fungerte. His legs worked. Hans ben fungerte. Lamosibrake.
His legs worked. Hans ben fungerte. Hallelujah, Jesus. Jesus said, step forward. Og Gud sa, kom fram. It must have been the hardest thing. Det måtte være det vanskeligste. To move away from organized religion. Og gå bort ifra organisert religion. The hardest thing. Det verste han kunne gjøre. Is always. Er alltid. To move away. Og gå bort og vende seg bort ifra. Familiar. Fra det velkjente. And that which controls you. Og det som styrer deg. But listen to me. Men hør på meg. Faith is stepping out on nothing. Troen stiger ut på ingenting. And believe in something's there. I want to tell you something. I believe. When Jesus said, "Step forward." Jesus kom fram og steg, yeah, it was like when I went på do. Så var som når jeg gikk på do. You understand? Forstår du? Stepped out. Jeg tok et steg ut. When he stepped out, når han tok et steg he realized he was free. At han var fri. He was free. Han var fri. He still had a withered hand. Han hadde fremdeles en vissen hånd. But he was free. Men han var fri. Glory Amen. To God. Amen. Amen. Glory to God. Glory to God. Glory to God. When I jumped out of that bed in the hospital, I was still sick. Så var jeg fremdeles syk. In my body. I min kropp. Ja. Ja. But I didn't think about that. Men det tenkte jeg ikke på. Oh, hallelujah. Stepped out. Jeg tok et steg ut. It was when I stepped out. Og når jeg tok et steg ut. When I stepped out. Når jeg tok et steg ut. The miracle took place. Så skjedde miraklet. Amen. Listen to me. Hør på meg. Oh, I love Jesus. Oh, jeg elsker Jesus. He's wonderful. Han er vidunderlig. Do you know why? Vet du hvorfor? When that man når den mannen stepped forward, tok et steg fram. Jesus said. Så sa Jesus. Stretch out your hand. Rekk ut din hånd. Rekk ut. Strekk ut din hånd. Strekk. Strekk ut din hånd. Amen. Amen. The Bible said. Og Bibelen sier. When he stretched it out. Når han strakk ut sin hånd. It was healed. Så ble den helbredet. Eller så var den helbredet. I believe. Jeg tror. He wasn't thinking about his hand. At han ikke tenkte på sin hånd. I believe he was looking in the eyes of Jesus. Han så inn i Jesu øyne. Amen. Halleluja. Amen. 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 He looked in the eyes of Jesus. Han så inn i Jesu øyne. He saw compassion. Han så medfølelse. He saw love. Han så kjærlighet. He saw forgiveness. Han så tilgivelse. He saw healing. Han så helbredelse. He saw hope. Han så håp. Amen. Amen. He looked in the eyes. Han så inn i Jesu øyne. And Jesus said, "Stretch forth your hand." Og Jesus sa, "Strekk ut din hånd." And he stretched forth his hand. Han strakk sin hånd fram. It was totally healed. Og den var helt helbredet. Amen. Will you see Jesus tonight? Vil du se Jesus i kveld? When I came home, når jeg kom hjem, I didn't realize I had this hole in my stomach. Så visste jeg ikke at jeg hadde dette hullet i maven min. When I discovered I had this big hole, når jeg oppdaget at jeg hadde dette store hullet, I said, Lord, så sa jeg, Herre, why did you heal me? Hvorfor helbredet du meg? And leave this hole. Og lot det være et hull der. I heard these words. Og så hørte jeg disse ordene. For my glory. Til min ære. For my glory. Til min ære. And I didn't know. Og jeg visste ikke. For several weeks. På flere uker. He was going to use my body. At han skulle bruke min kropp. To show doctors and nurses. For å vise doktorer og sykepleiere. How he can heal. Hvordan han kan helbrede. Amen. I met so many nurses. Jeg møtte så mange sykepleiere. When they would take the dressing off. Og når de tok av klærne på meg. They would cry. Så gråt de. You know why? Vet du hvorfor? They watched a miracle. De så på et mirakel. He didn't just do it like that. Han gjorde ikke sånn som det. He did it in a way. Han gjorde det på en måte. That I could meet people. Sånn at jeg kunne møte mennesker. And demonstrate them. Og demonstrere for dem. From my physical body. På min fysiske kropp. That Jesus Christ. Jesus Kristus. Is the same yesterday, i går, today, i dag, and forevermore. Og for alltid. Hallelujah. Hallelujah. Now I just go and visit the nurses. Nå går jeg bare på besøk til dem. Hallelujah. Amen. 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 Oh. Hallelujah. He's a mighty God.
Han en mektig Gud. He's a mighty God. Han en mektig Gud. And he wants to heal tonight. Og han vil helbrede I kveld. He wants to heal those withered areas in our lives. Han vil helbrede disse visne områdene I vårt liv. Listen to me. Hør på meg. God is raising up. Gud reiser opp. In Norway. I Norge. A people. Et folk. You are so precious. Det så dyrebare. Very precious. Veldig dyrebare. I don't know any other country in the world that I've been to. Jeg vet ikke om noe annet land I verden som jeg har vært. Where a man of God. Hvor en Guds mann. Is on the tail of an airplane. På vinget halen til et fly. No, I'm serious. Jeg tuller ikke. I'm serious. Det sant. It's amazing. Det fantastisk. God has raised up a standard in your husband's life. Gud har reist opp en standard I din manns liv. And my father used to always tell me as a young boy. Og min far brukte å fortelle meg når jeg var ung. Be careful how you build on another man's foundation. Vær forsiktig hvordan du bygger på en annen manns grunnlag. I don't take this lightly coming here. Det ikke det bare noe jeg tar lett på å komme hit. I met your husband. Jeg traff din ektemann. 40 years ago. For 40 år siden. 40 years ago. For 40 år siden. I'm not here just to preach. Jeg ikke her bare for å forkynne. I am here. Jeg her. To see his kingdom come. For å se at hans rike skal komme. And his will be done. Og at hans vilje skal skje. And the only way. Og den eneste måten. It's going to happen. Som det kommer til å skje på. Is if we step forward. Hvis vi tar et steg fram. And we stretch out. Og strekker ut vår hånd. Don't do what you have done many times. Ikke gjør det du har gjort mange ganger. Don't stretch out the good hand. Ikke rekk fram den gode hånden. And tell God og si til Gud, all the things you can do. Alle tingene du kan gjøre. Don't do that anymore. Ikke gjør det lenger. You'll remain handicapped. Da vil du forbli handicappet. Stretch out the withered area. Strekk fram det visne området. Let him heal that. Og la han helbrede det. I can be a preacher. Jeg kan være en predikant. I can be an evangelist. En evangelist. I can be a worship leader. En tilbedelsesleder. And you can always see this. Og du kan alltid se det her. But God sees this. Men Gud ser dette. God sees this. Gud ser dette. Are you hearing me? Hører du meg? God sees this. Gud ser det. And in Luke it says it's the right hand. Og I Lukas så står det at det var den høyre hånda. The right hand speaks of his sovereignty. Den høyre hånd taler om hans suverenitet og råd, råderett eller. Yeah. Speaks of his authority. Og hans autoritet. Speaks of fellowship. Om fellesskap. Speaks of sowing. Taler om det å så. Speaks of reaping. Og det å høste. Are you hearing me? Hører du meg? God wants to restore to the church. Gud vil gjenopprette for menigheten. I'm not talking about denomination. Jeg taler ikke om kirkesamfunn. I'm talking about the ecclesia, the called out people. Men de som kalt ut, fellesskapet, menigheten. You are going as a nation to fly higher. Som en nasjon skal dere fly høyere. We, every single time, every year that I have come to this place. Hvert eneste år og hver gang som jeg kommer til dette stedet. Something historical has happened every time. Så har noe historisk skjedd hver eneste gang. I don't know why God waits this time of the year to do it every time. Jeg vet ikke hvorfor det skjer på den tiden av året, men hver gang. And this week. Og denne uken. The nation where I live. I den nasjonen jeg var I eller I. We got a new prime minister. Så fikk vi en ny statsminister. He is the 77th. Han den 77. Prime Minister. Statsminister. In England. I England. 7 7. 77. Ja. Ja. Time is wrapping up. Tiden, den moden. And it's time. Og det på tide. For us. Det på tide for oss. Step forth. Og ta et steg fram. My wife said something to me. Min kone sa noe til meg. And my daughters. Og mine døtre. And it touched me. Og det berørte meg. When they rushed me, she took me to hospital. Hun tok meg til sykehuset. And I was very casual. Og jeg var I didn't know what was wrong. Ja, jeg visste ikke hva som var galt. I wasn't in pain. Jeg hadde ikke smerte. I was just very weak. Jeg var bare veldig, veldig svak. But you know? Vet du hva?
about 13, 14 months before. 13-14 måneder før. God tidligere, spoke to me very clearly. Så sa Gud til meg tydelig. And I heard it very clearly. Og jeg hørte det veldig tydelig. I was in the shower and the water was coming down. Jeg var I dusjen og vannet rant. And I heard these words. Så hørte jeg disse ordene. My power. Min kraft. Is in my peace. Min kraft I min fred. My power is in my peace. Min kraft I min fred. And I made a special brochure. Og jeg lagde en spesiell brosjyre. Of what God told me about peace. Av hva Gud sa til meg angående fred. To prepare our whole church. For å forberede hele vår menighet. I gave every member of the church. Jeg ga hver eneste medlem av menigheten. This special brochure. Denne spesielle brosjyren. How to walk in peace. Hvordan vandre I fred. Amen. Because the storms are going to come. For de stormene kommer til å komme. The last day of last year. Den siste dagen I fjor. I put up a statement. Så skrev jeg dette. In 2019. I 2019. I told the church. Jeg sa det til menigheten. Expect the unexpected. Forvente det som ikke kan forventes. Did they know their pastor was going to die? De visste ikke at deres pastor kom til å dø. No. Nei. But they were ready. Men de var klare. Ja. They were ready. De var klare. We need to be ready. Vi må være klare. Not getting ready. Ikke bli klare. This is one of the most serious messages. Dette en av de mest seriøse that he has put on my heart for Norway. Som Gud lagt på mitt hjerte for Norge. It's time. Det på tide. To step forward. Og ta et steg fram. And to stretch out strekke fram. The withered areas of your life. De visne områdene I ditt liv. Don't be embarrassed about what people think. Ikke vær flau for hva mennesker tror. God has called you. Gud har kalt deg. He has chosen you. Han har utvalgt deg. And through you. Og gjennom deg. He will demonstrate. Så vil han demonstrere. His power. Sin kraft. Don't look anymore. Ikke se lenger. About the things that are failing in your life. For mitt disse ting som har mislykkes I ditt liv. He wants you. Han vil at du. He wants you. Han vil at du. He wants you. Han vil du ha deg. I understood. Jeg forstod. Why he put that hole. Hvorfor han lot dette hullet være. Because I would just go with nurses. For jeg skulle, go to the nurses. Jeg kom til å være sammen med sykepleiere. I had all different nurses. Mange forskjellige sykepleiere. And they would start crying. Og de begynte å gråte. And say how this is possible. Og spurte hvordan dette mulig. Amen. That's how your life is going to be. Det sånn ditt liv skal være. The very thing. De tingene. That you're embarrassed about. Som du skammer deg over. It's going to be healed. Kommer til å bli helbredet. I actually believe. Jeg tror. That when that man went to the synagogue. At når den mannen gikk til synagogen. He was probably hiding away somewhere. Så gjemte han seg trolig bort et sted. The last thing. Den siste tingen. He would want. Han ønsket. Is to be seen by other people. Var å bli sett av andre mennesker. Maybe he was hiding it. Kanskje han skjulte det. But Jesus, and Jesus called him out kalte han fram, in front of everybody. Framfor alle. Jesus called him out Jesus kalte han fram, in front of everybody. Foran alle. Come on. Kom igjen. Come on. Kom igjen. Was Jesus doing this to hurt him? Jo, Jesus det for å skade han. Was he doing it to embarrass him? For å gjøre han flau? No. Nei. He was doing it to heal him. Han gjorde det for å helbrede han. Called him out. Han kalte han fram. In front of everybody. Framfor alle. Tonight. I kveld. There's someone he's calling out. Så det noen han kaller fram. He's calling you out. Han kaller deg fram og ut. From where you are. Fra der du That withered area is going to be broken tonight. Det visne området kommer til å bli brutt I kveld. When I heard this brother talk about the freedom he experienced. Når jeg hørte denne bror tale om denne friheten han har opplevd. God wants us to walk in this freedom. Gud vil at vi skal vandre denne friheten. For 3 weeks. 3 uker. I could not speak to anybody. Så kunne jeg ikke snakke til noen. To anybody. Ikke til noen. When I lied in hospital. Når jeg lå på sykehuset. All I could do is weep. Alt jeg kunne gjøre var å gråte. When I heard the screams of people. Når jeg hørte ropene til mennesker. Around me in the hospital. Rundt på sykehuset. They didn't know Jesus. De kjente ikke Jesus.
In their pain, I deres smerte, they were screaming out. Så ropte de ut. Three of the men, tre av mennene, that were with me, som var sammen med meg, had their legs chopped off. Fikk deres ben kuttet av. They put me in with people to have their legs chopped off. De la meg der hvor mennesker skulle få deres ben kuttet av. Because I was poisoned right through. Fordi jeg var gjennomforgiftet. Do you understand? Forstår du? The plan was that maybe I would have to have one of my legs cut off. Planen var at kanskje et av mine ben kom til å bli amputert. I'm here with two legs. Jeg her med to ben. I'm here walking the power of God. Jeg og vandrer Guds kraft. Are you hearing me? Hører du meg? For 3 weeks, I 3 uker, I couldn't speak to anybody. Så kunne jeg ikke tale med noen. If you spoke to me, hvis du talte til meg, I would just start to cry. Så begynte jeg bare å gråte. You know why? Vet du hvorfor? When I thought of the goodness of Jesus, når jeg tenkte på Guds godhet, and the miraculous power in my life, og Guds mirakuløse kraft I mitt liv, all I could do is just cry. Alt jeg kunne gjøre var å gråte. He wants to touch your life. Han vil berøre ditt liv. Do not live 1 hour longer. Ikke lev en time lengre. With a withered area in your life. Med et vissent område I ditt liv. If God's calling you out, hvis Gud kaller deg ut, He's not calling you out to embarrass you. Så kaller han deg ikke ut for å gjøre deg skamfull. He's calling you out. Så kaller han deg ut. To heal you. For å helbrede deg. One night I was in the hospital. En kveld som jeg var på sykehuset. And I was lying there. Og jeg lå der. And all of a sudden a nurse came. Og så kom en sykesøster. And she said, "Can I speak to you?" Og hun sa, "Kan jeg få snakke med deg?" I said, "Sure." Ja, jeg sa, selvfølgelig. She said, så sa hun, "Why don't you use the morphine?" Hvorfor bruker du ikke morfin? Because I meant to use morphine. I said, "I don't need to." Jeg sa, jeg trenger det ikke. She said, "Don't try to be brave." Og så sa hun, ikke prøv å være modig. And bear the pain. Og bare bære byrden og smerten. I said, "I have no pain." Og jeg sa, jeg har ikke smerte. She said, "It's crazy. You must have pain." Og hun sa, det der galskap. Du må ha you smerte. You are cut inside and outside. Du blitt kuttet på innsiden og utsiden. I said, "I have no pain." Og jeg sa, jeg har ikke smerte. And I will not use the morphine. Og jeg vil ikke bruke morfin. She thinks my the peace, freden, the peace of God, Guds fred, the peace of God, Guds fred, was taken away all pain. Tok all smerte bort. Are you hearing me? And He wants to release that peace tonight. Han vil forløse denne freden I kveld. He wants you to be more than an overcomer. Han vil at du skal være mer enn overvinner. She pulled the curtain. Hun trukk for gardinet. She said to me. Hun sa til meg. I have to tell you something. I said, "What's that?" Jeg sa, hva det? I said, "I'm a Christian." Hun sa, jeg en kristen. But I've been living in compromise. Men jeg levde på kompromis. And when I heard you speaking, og når jeg hørte at du talte, when you were unconscious, da du var ubevisst, you were telling us, så sa du til oss, that Jesus loves us, at Jesus elsker oss, and He died for us, han døde for oss. And He's made provision for us. At han tilveiebrakt redning for oss. That we don't have to go to hell. At vi trenger ikke gå til helvete. And she said, "I felt so embarrassed and ashamed." Og jeg følte meg så skamfull. I work in this ward. Jeg arbeider på den avdelingen. In ICU intensive care. Og jeg ser deg på intens avdelingen. And they don't know I'm a Christian. Og de vet at jeg en kristen. And I've been living a double life. Og jeg levde dobbelt liv. And you were unconscious. Og du var ubevisst. And you were speaking about being saved. Og du talte om det å være frelst. She told me. Hun sa til meg. I went to my church. Jeg gikk til min menighet. Last Sunday. Forrige søndag. I have never done it before. Aldri gjort det før. But she asked the pastor. Men hun spurte pastoren. Can I please give a testimony? Kan jeg gi et vitnesbyrd? She said I went in front of the whole church. Jeg gikk fram for hele menigheten. And told the church. Og sa til menigheten. I've been living like a hypocrite. Jeg har levd som en hykler. And God used. Og Gud brukte. An unconscious man. En mann uten bevissthet. In the hospital. På sykehuset. To speak to me, til å tale til meg. Because that unconscious man, fordi denne mannen uten bevissthet, loved Jesus, elsker Jesus, even in his unconsciousness, selv I en ubevisst tilstand. Come on, come on, come on. We don't just want to be conscious in church. Vi vil ikke bare være bevisst I menigheten. We want to stretch out tonight. Vi vil ta et steg fram I dag. Being a pastor. Det å være en pastor, being a Christian leader, å være en kristen leder, being in any area of ministry, en hver tjeneste, does not mean we will go to heaven. Betyr ikke at vi kommer til å gå til himmelen. Are you hearing me? Hører du meg?
You see, I think one of the reasons that I cried so much en av de grunnene, tror jeg, til at jeg gråt så mye, was because when I came back to consciousness, var at når jeg kom tilbake til bevissthet, all that was ringing in my mind, det eneste som var I mitt sinn, was that I knew he knew me. Var at jeg visste at han kjente og vedkjente seg meg. That's all that matters. Det var alt som betydde noe. I may see you again, I may not see you again. Kanskje jeg ser deg igjen, kanskje ikke. I'm speaking to people, most of you I don't know. De fleste av dere kjenner jeg ikke. But the most important thing, det mest viktigste av alt, that helped me, som hjalp meg, was to know that he knew me. Var at jeg visste at han kjente meg. But you know why I was crying? Vet du hvorfor jeg gråt? I came back and I was saying, God, jeg kom tilbake og sa til Gud, don't let me miss it. Ikke la meg bomme på dette. Because if now, for hvis jeg, if I'm casual, hvis jeg likegyldig og slepphent, and if I don't live right even now, og jeg ikke lever rett nå, I can miss it. Så kan jeg gå glipp av det. Are you hearing me? Jeg hører meg. So important. Det så viktig. So important. Så viktig. That we know. At vi vet. That we are in fellowship with him. At vi I fellesskap med ham. And if you're here tonight. Og hvis du her I kveld. And you're saying, Lord, I want to stretch out. Og du sier, jeg vil Herre, jeg vil strekke ut. Every area in my life that's withered. Hvert område I mitt liv som vissent. I want to pray for you. Så vil jeg be for deg. I want to pray for you. Jeg vil be for deg. Because signs and wonders will follow those who believe. For tegn og under kommer til å følge de som tror. And I want to invite you. Og jeg vil invitere deg. If you're here. Hvis du her. And you're saying, Lord. Og sier, Herre. I want every withered area in my life to be healed tonight. Jeg vil at hvert vissent område I mitt liv skal bli helbredet. Then I want you to raise your right hand. Så vil jeg at du skal løfte din høyre hånd. Everyone that wants to be healed. Alle dere som vil bli helbredet. Raise your right hand. Løft deres høyre hånd. If you're raising your right hand. Hvis du løfter din høyre hånd. Only if you're raising your right hand. Bare hvis du løfter din høyre hånd. I want you to stand. Så vil jeg at du skal stå. Stand. Og stå. Reise dere. It's a lot of people. Det mange mennesker. Should we ask people to step forward or is it too much? Skal vi be folk komme fram eller blir det for mange? It's nearly everybody. Det nesten alle. Just stretch your right hand up. Come on. Løft din høyre hånd. I'm going to pray for you right where you are. Jeg skal be akkurat der hvor du Det nesten alle sammen. Come on, raise your right hand. Løft din høyre hånd. Oh, Father, I thank you. Far, jeg takker deg. Just lift your voice and begin to thank the Lord right now. Løft din røst og begynn å takke Herren. You know what you're stepping away from right now. Du vet hva du tar steget bort ifra. You know what you're stepping away from. Du vet hva du tar steget bort ifra. Bring it before the Lord right now. Stretch it out before him. Bring det fram for Herren nå. Strekk det fram til han. Oh God. Father, thank you right now. Far, takk akkurat nå. For the spirit of humility that's in this place. For den ydmykhetens ånd som på dette sted. Thank you right now. Takk akkurat nå. Thank you right now. Takk akkurat nå. With your hands raised, your right hand. Når din høyre, mens din høyre hånd løftet opp. You see, when I came back to consciousness. Da jeg kom tilbake til bevissthet. What really shook me up? Det som virkelig rystet meg. Was I heard these words? Var at jeg hørte disse ordene. And I know the words. Og jeg kjenner dem fra før. They were spoken by Jesus. De var talt av Jesus. And he said, on that day. Han sa på den dagen. Many. Så skal mange. Will come before me. Komme fram for meg. Say I cast out demons. Og sa at jeg kastet ut demoner. I prophesied. Jeg profeterte. I done all these things. Jeg gjort alle disse tingene. And Jesus will say. Og Jesus vil si. Depart from me. Gå bort ifra meg. I don't know you. Jeg kjenner deg ikke. When you raise your hand. Når du løfter din hånd. Tonight. I kveld. You are saying. Så sier du. I am not going to be a part of that crowd. Så sier du, jeg skal ikke være en del av den gruppen mennesker. I'm not going to hide behind my pride. Jeg skal ikke skjule meg bak min stolthet. I'm raising my hand right now. Jeg løfter min hånd akkurat nå. To say, Father. For å si, far. Thank you for using me. Takk for at du bruker meg. The way you have.
på måten du har brukt meg. But I'm not going to be one of those people. Men jeg vil ikke være en av de menneskene who worked for you, som arbeidet for deg, but didn't have a relationship with you. Men ikke hadde et forhold til deg. Come on, stretch your hands out right now. Rekk din hånd opp. A miracle's taking place right now. Mirakler skjer akkurat nå. Heaven is touching earth right now. Himmelen berører jorden. There's an open heaven. Det en åpen himmel. There's an open heaven. Det en åpen himmel. Hallelujah. Hallelujah. Let that same power. La den samme kraften. That raised Christ from the dead. Som reiste Jesus fra de døde. Quicken your mortal body. Styrke din dødelige legeme. Come on, lift your voice. La din røst bli hørt. Call upon the name of Jesus. Påkall hans navn. All who call upon his name. Alle de som påkaller hans navn. Shall be saved. Vil bli frelst. Jesus. If you're not born again. Hvis ikke du født på ny. Just call upon his name. Kall på hans navn. You shall be saved. Du vil bli frelst. Thank you, Father. Takk, far. Thank you, Father. Takk, far. With your hands raised right now. Mens din hånd løftet opp. You're receiving back authority. Så vil du få tilbake autoritet. You're coming into fellowship. Du vil komme tilbake inn I fellesskap. He's healing you right now. Han helbreder deg akkurat nå. Come on, don't be proud. Ikke vær stolt. Raise that right hand. Løft den høyre hånden din. Og si, Herre, you are sovereign in my life. Du den bestemmende I mitt liv. You are sovereign in my life. Du den bestemmende I mitt liv. Stretch it out. Løft opp. Step forward in your faith. Ta et steg fram med din tro. Come on, give him praise. Gi ham pris, gi ham pris. Praise. Gi ham pris. Ja, da vi tilbake I studio. Jeg sitter her sammen med Aril, og det har vært et veldig alvorlig møte, Aril. Dennis var jo gjennom en alvorlig livskrise, hvor han var så godt som død. Det har preget møtet, og det har preget med et alvor som vi vel nesten ikke har hatt til nå, David. Ja. Og jeg tenker det at det var jo et, det I seg selv at han ble helbredet på den måten jo et helt, helt, helt fantastisk vitnesbyrd om Guds kraft og mulighet, men også det at han pekte på ting I våre liv, om det var emosjonelt, psykisk, fysisk, hva det måtte være, det, frelse til og med, men det med at Herren kan komme tilbake når som helst, og om vi må være rede,
det er et budskap som er alvorlig, og det sa han jo selv. Men den troen han formidlet på helbredelse, den kjente jeg når jeg satt og så på bak I salen her. Kjente jeg ble oppløftet I min ånd. Ja da, og du så jo det at det var vel nesten 2/3 av hele salen her på, jeg vet ikke hvor mange, om det 2000, 2500, det må være noe sånt. Veldig mye mennesker, og 2/3 rakk vel opp hånda og ønsket et nærmere møte med Jesus, og kjente at det her, det utfordrer meg til å gi alt, og legge bort alt det som måtte være igjen av eget liv. Ja, amen, altså, jeg helt enig. Vi skal sette over til et lite innslag vi har litt om tema skoler. Evangeliesenteret har flere skoler. Vi har blant annet en folkehøyskole som når flere og flere elever med gode linjer, og vi har besøk som vi skal få inn her etter hvert, men vi kan først få lov til å se litt om folkehøyskolen. Kjempebra, da setter vi på over til innslag, og så får vi gjester her som skal fortelle videre, vet du. Takk I Jesu navn. Midt I Norge ligger fantastiske Helgeland, og midt på Helgeland finner du Helgeland Folkehøgskole. Idyllisk plassert midt mellom vann og fjell, skolen likevel tilgjengelig med umiddelbar nærhet til E6, og kort vei til flyplass, togstasjon og hurtigrute. Bare en kort kjøretur fra skolen kan elevene bolte seg langs verdens vakreste kyst, Helgelandskysten. Stupbratte fjell, idylliske strender, mektig hav og blanke fjorder skaper en ideell ramme for et skoleår med minner for livet. Staben på skolen har et brennende engasjement for de mer enn 70 elevene. Og sterkere enn noe annet ønsket om å være Norges tydeligste kristne skole. Linjen har to hovedspor. Det ene med fokus på et sunt og positivt livsstil, og det andre med fokus på kristen tro og tjeneste. Uavhengig av linje alle elevene en del av et pulserende og trygt kristent fellesskap med gudstjenester, bønn, lovsang, bibelgrupper og undervisning som viktige elementer I den daglige rytmen. Målet at alle elevene skal oppdage og lære og elske både seg selv, livet og Jesus. Det skjer både I skolehverdagen, men også I praksis eller på reis I inn- og utland. Velkommen til Helgeland, og til et år fylt med store opplevelser som kan bety en positiv forskjell for resten av livet. Ja, det var innslaget, vet du, om Folkehøyskolen oppe på Helgeland. Og da kan vi introdusere kveldens nye gjester, og det Redvald Julstad. Velkommen I studio. Og har mye med det der å gjøre. Og Terje Kingsrud, TV-leder for Evangeliesenter TV. Ikke bare leder, han redaktør til og med. Han det også. Han så mangt vi skal... Så jeg må skjerpe meg, jeg har med sjefen. Ja, men Aril, jeg ville høre litt med Redvald først, ja. Fordi han, du står I arbeidet der oppe. Fortell litt grann. Du, det en folkehøyskole midt I landet, midt på Helgeland, som henvender seg først og fremst til ungdom fra 20 år og oppover. Og som har som mål å være Norges tydeligste kristne folkehøyskole. Da må jeg bare spørre deg, hva skjer der oppe? Hva kan man gjøre? Holdt jeg på å si, hvilke linjer eller ting det å gå på her? Ja, der kan du velge mellom flere linjer. Vi har to hovedspor. Et som handler om kristent liv og tjeneste. Der har vi to linjer. En som heter disippelliv, som en kombinasjon av Bibel og kristne fag, da, med en del lett friluftsliv, aktiviteter, kombinert med praksis. Så vi global misjon, som en ny linje som vi starter nå til høsten, som har nå undervisning her I Norge, men som har mye av sin praksis I utlandet. Først med 2 måneder I Israel, hvor de der og har undervisning, knyttet opp imot mange av de geografiske stedene hvor de her tingene har skjedd, og så har de da 2 måneder I Afrika med misjonsarbeid. Så har vi også 3 linjer med fokus på aktivitet, eksport og friluftsliv, som bruker naturen på Helgeland veldig mye.
fitness og helse som kombinerer kosthold og trening og multisport og fotball for de som liker fotball og alt ja, med det. For det var sånn, Aril, at dette her var Sandvik Folkeskole tidligere, var det? Ja, det var jo et sted hvor vi hadde behandling for rus og rusavhengige, men det har endret seg, og det har gjort at det har blitt en enorm stor søknad til Folkehøgskolen Redvald. Ja, vi har veldig bra søknad nå imot mot neste skoleår. Tatt opp 74 elever, og så var det klar å få plass til 2-3 til hvis at, hvis at det skulle komme. Men vi har jo satt et tema litt for det vi skulle snakke om, David, og det handler om en ting er utdannelse, og så er det noe som heter dannelse, og det har vi fått deg med egentlig, Terje, for å si litt om, fordi selv er det jo flere år med utdannelse som pastor. Du har vært barnepastor, og det er jo ikke alle skolene våre som gir like mye poeng, kanskje, når det gjelder sånn statlig utdannelse. Nei, det gjør ikke det, men det er nå en gang sånn da, at skal du få benytte utdannelsen, så må du ha litt dannelse. Du kan jo selv tenke deg hvordan, hvis ikke du vet hvordan du skal oppføre deg. Eller så kan si det på en annen måte. Tenk at, det, at du har de flinkeste folka i en menighet, men ingen av dem har tid til å komme. Da har du akkurat like samme problemet, kan du si. Derfor mener jeg at dannelse er kanskje totalt undervurdert i samfunnet vårt i dag. Bruke tid på det å lære folk å leve, takle problemene sine. Enten det er, skal vi si, rusproblemer, som det er naturlig i den sammenhengen her, her må du i hvert fall lære det. Så, og enda mer, skal du si, når du kommer ut i samfunnet igjen og skal få det til å fungere. Samfunnet vårt er veldig formelt, veldig firkantet. Alt skal foregå i en ramme på A4 og så videre. Den dannelsen må skje nesten før du tar utdannelsen, i hvert fall samtidig. Hvordan er det hos deg, eller hos dere, Redvald? Hva er utdannelse, og hva er dannelse? Nei, vi, sånn enkelt forklart så bruker vi å si det at utdannelse, det handler om hva du skal gjøre og hva du vil bli, mens dannelse handler om hvem du vil være. Og folkeskolen, de fokuserer aller mest på hvem du vil være som menneske, og hvordan du vil bli oppfattet av folk rundt deg. Kan alle søke til Helgeland Folkehøgskole? Det må vi få med oss. Ja, alle kan søke. Det er skole med 18 års aldersgrense, så alle over 18 år er hjertelig velkommen. Og så er det jo en søknadsprosess da, hvor vi ser på om vi har et tilbud som er egnet for den som søker, og om at vi tror at det vil bli en bra match. Søknadsfrister? Vi har fortløpende opptak, sånn at helt frem til skolen er gått i gang i 1. oktober, så kan man søke. Kjempebra. Det er nok av plasser? 3 plasser igjen. Det er det vi klarer i år. 3 plasser igjen, da fikk du oppfordringen der hjemme. Er du over 18 år, så er det bare å hive det opp etter å ha fått med deg litt informasjon herifra. Men det er veldig spennende. Terje, jeg ville bare spørre deg også, som Aril er inne på det med dannelse. Vi skal jo snakke litt Bibel etter hvert her også. Vi har et innslag om Østerbo videregående skole også. Men er det noe mer å si om dette med å få bygge karakter? Jeg tror at det er, som jeg sa i stad, har blitt undervurdert. Jeg tror det er klokt for alle mennesker som vil inn i en tjeneste, som vil få orden på livet sitt, bruk tid. Og det er helt utrolig, for eksempel, for folk har brukt tid på en bibelskole. Hva det har gjort, de sier, det har forvandlet meg. Det vitnesbyrdet hører jeg om igjen, og om igjen, og om igjen, og om igjen. Da er det bare en ting å si. Benytt deg av det tilbudet. Ja, kjempebra. Vi trenger rett og slett ikke mer av dere, for vi må over til Østerbo videregående skole, som vi har et kjempeflott innslag om. Ja. Takk for at dere kom, gutter. Og vær så god, Østerbo VGS. Østerbo videregående skole ble startet i 1988, og grunnlagt for å gi tidligere rusmisbrukere en enklere vei tilbake til arbeidslivet. Det var sånn at man så behov for utdannelse, og det var to personer som fikk en visjon om å starte da en videregående skole med yrkesfag for dem som var inne til rehabilitering på Evangeliesenteret. Jeg heter Daniel,
Jeg går på Østerbo videregående skole og går på VG2 byggfag. Dette her jo en spesialskole, og man merker det gjerne på lærerne. At de har det som motivasjon da, å hjelpe mennesker som har utfordringer i livet. Hos oss så har vi jo et veldig stort spekter av elever. Vi har alltid fra noen år 20 år og helt opp til i 50-årene. Men det som felles for de fleste er at de har prøvd seg videregående tidligere uten å lykkes. Og vi ser jo det at med små klasser og med passe med tilrettelegging, så klarer de fleste å fullføre på en god måte her hos oss. Jeg har brukt på en måte skolen som et ettervern da jeg bodde ute. Så har jeg hatt et sted å komme til. Jeg har fått mulighet til å få en utdannelse. Og jeg har fått et samhold på skolen her som helt unikt. Og det noe jeg verdsetter veldig. Helse- og oppvekstfag, da. Grunnkurs, det går ut på å forberede elevene til å spesialisere seg da, innenfor, for eksempel her på skolen, så er det helsefagarbeider. Så det går ut på å legge grunnlag i forhold til det her med helsefremmende arbeid, kommunikasjon og yrkesutøvelse, da, profesjonalitet. Skolen blir jo for å få meg en utdannelse og få en god jobb, så jeg kan ha noe å bidra med til min egen familie i fremtiden. Vi gjør så godt vi kan og prøver å se elevene på en best mulig måte. Noen trenger jo litt mer oppfølging enn andre. Så jeg tror vi er gode på å se elevene og på det de trenger. Jeg tror jo at det mangfoldet vi har med ansatte er det som er noe av styrken vår. Vi har livserfaring, vi har høy faglig dyktighet, som vi da klarer å få til å smelte sammen, og det gjør oss jo sterke i det å møte eleven med det som er utfordringen til eleven. For noen elever sliter med kanskje det å gå på skole fordi de har dårlig erfaring fra før, og det jo da flere ansatte her som kan kjenne seg igjen i. Så det med å ha erfaring og selvopplevd erfaring, det tror jeg viktig for elevene våre og for hele skolen. Jeg har ikke fått så gode karakterer før. Så jeg ligger veldig høyt i karakterer etter jeg begynte her. Mer enn det jeg har fått før da. Ja, det er kjempespennende, fordi elevene har gjerne en erfaring bak seg, der de kanskje ikke har så mye tro på seg som elever. Og når de får lov til å være her en stund, så opplever de å prestere på et mye høyere nivå enn de noen gang trodde, og de overrasker seg selv og opplever mestring, og det er godt fellesskap i klassene. Jeg får det til. Jeg er veldig overrasket, fordi jeg har aldri hatt noen særlig gode karakterer, men etter jeg kom hit, så går det bare bedre og bedre. Her må du ha et dokumentert behov for tilrettelegging i undervisning. Og det kan være NAV, det kan være psykolog, det kan være lege, det kan være behandlingssted som henviser deg hit til skolen vår. Jeg synes jeg får den hjelpen jeg trenger. Ja, da var vi tilbake i studio, og der fikk vi litt informasjon av ja, ting som er på Østerbo, rett og slett. Og Aril, vi har fått inn nye gjester i studio. Hanne Sørmo Holstad, velkommen. Og Bjørn Røyndal, velkommen. Takk skal du ha. Henholdsvis, ja, jeg kan begynne med deg, Bjørn. Jeg må bare si det med en gang, det er så gøy å se deg igjen. Ja. Du var min gymlærer, du, når jeg var her for 4-5 år siden. Og det var gøy. Vi trente og kjørte ganske hardt løp, synes jeg, da. Ja, da, vi gjorde det. Så takk for at du kunne komme. Men nå har det skjedd nye ting. Hva har skjedd? Nei, jeg har da blitt rektor på Østerbo videregående skole. Riktig. Som ligger her på Østerbo. Og det jo da en skole som er opprettet for mennesker som kanskje ikke har lykkes tidligere. Men som da Lise og Ludvig, sammen med to andre, valgte å starte en skole for at de som er inne til rehabilitering og andre mennesker generelt i samfunnet som har behov for tilrettelegging,
kan ta seg nytte av. Da. Ja. Kan alle søke på denne skolen, eller hvordan det? Jo, den åpen for alle søkere I hele Norge. Det eneste som en betingelse at du har behov for et tilrettelegging. Så da det bare å ta kontakt med skolen hvis det aktuelt. Ja. Den har skolen som en egen stiftelse, men den ligger her på Østerbo sitt område. Hvordan samarbeidet med evangeliesenteret, rehabilitering og det vi driver med ellers her? Det helt avgjørende for skolen vår, fordi vi ligger jo her inne, og det en rehabiliteringsplass. Så vi har veldig tett samarbeid med Kjetil og evangeliesenteret sentralt. Da. Fantastisk. Ja. Så har vi med deg, Hanne, rektor for bibelskolen vår på Varna utenfor Moss. Du har allerede forkynt Guds ord her, og dere mye ute og reiser, og dere har to års egentlig muligheter, ett år og så ett år til med medarbeiderlinje. Fortell litt om skolen din. Ja, den to år bibellinje, der du får grunnleggende bibelundervisning. Der sitter elevene egentlig bare og tar imot Guds ord. Forskjellige gjestelærere, forskjellige temaer. Og på en skoletur hvert semester, og så har vi et andre år som vi kaller for medarbeiderlinja, og det et år til utrustning for å bli medarbeidere I Guds rike. Og da det like mye praksis som vi har teori, så da det ut på møteserie, og da det tur til Ukraina, det tur til Israel, og det praksis, og ja, da får elevene lov til å så, ja, gi videre det de har fått på bibellinja. Ja, men mange av de som har vært på skole hos deg, Hanne, jeg tror ikke jeg møtt en som ikke har sagt at det har forvandlet livet mitt. Ja, det sant. Jeg kaller det for en livsforvandlende skole. Det fordi det forandrer liv, og det har jeg opplevd selv, og jeg har sett ja, mange hundre etter meg blitt forandret på den skolen. Hvordan det med noe øvre tak der for søknader, og det bare å sende inn søknad, eller hvordan funker dette I praksis for de som har lyst til å ta et år? Så det bare å sende inn søknad, og være også inntatt to ganger I året. Vi inntatt I januar og I august. Mm. Og skolen på så vidt åpen for alle. Bjørn, hva det viktigste med undervisningen på skolen din? Nei, det å gi elevene et forvandlet liv, samtidig som vi gir dem den respekten og den tilretteleggingen som elevene trenger. Og jeg tenker jo at vi skal gi elevene forvandlet liv, høy faglig dyktighet, og det med på å skape samfunnsøkonomiske borgere. Elevene som går ut hos deg fornøyd? Ja, jeg opplever det. Og vi har mange som har vært og vittnet på scenen her, som har vært elever hos oss, og mange jobber med høye stillinger I dag. Så det absolutt vært et forsøk om det skulle ha mislykkes tidligere. Lærerne hos deg, det også mennesker som har vært gjennom tunge ting I livet, eller det vanlige mennesker som kommer fra en utdannelse? Det begge deler. Vi har mennesker som har god livserfaring, og vi har mennesker som ikke har opplevd noen problemer I livet. Halleluja. Tusen takk til dere begge to. Det så herlig å se dere igjen, begge. Og, Hanne Sørmo Holstad og Bjørn Røyndal. Takk for at dere kom. Nå må vi bare kjapt over til morgendagens taler. Han heter Sebastian Sakstedt, altså fredag kveld, mener jeg. Og det en liten teaser, altså en liten klipp vi skal få se her av en episode vi har laget av han, en dokumentar på 25 minutter som ligger ute på vnplay.no. Det gir vi et lite utdrag på nå. Den kan dere gå inn og se på vnplay.no hvis dere ønsker å se den før han kommer og preker her fredag kveld. Det bestemmer helt selv. Nettet åpent. Bare se på det her. Vær så god. Unger røker bra utenfor fritidsgården. Kjattisen står og dyrker nå til påsen. Bolags mamma gjemmer systembolag på. TV Visjon Norge har gjennom årene presentert en rekke personer med de helt utrolige historier. Historier som har vært vanskelige og tragiske, men som har endt godt takk være Guds hjelp. Og I dag så skal vi møte en person som har hatt en vanskelig bakgrunn, men hvor alt har endt godt, og det gjelder deg, Sebastian.
Sebastian Stakseth, du svensk, men har norske aner. Ja. Stakseth jo ikke noe svensk navn, men det kommer fra Trøndelag. Ja. Kan du si litt om akkurat det? Ja, jeg har en far som norsk, og når jeg vokste opp på ferie 17. mai, og vi kallet på OL, og jeg hadde en bestefar som var fotballspiller i Norge. Han brukar presentera mig för sina vänner och sa det här är barnbarnet mitt, han är halvbra. Ja, jag husker, jag är så gammal att jag husker din farfar Edgar Stakseth som var en av Norges bästa fotbollsspelare. Spelade för Steinkjær som var god akkurat på i hvert fall 60-talet. Men du växte alltså upp i Sverige i Stockholm. Ja. Och du började inte med fotboll. Nej. Men du började med musik. Ja, eller jeg begynte med kriminalitet egentligen. Ja. Men du blev egentligen musiker, ja. Altså du blev det vi kallar rapper. Ja. Och vad är egentligen rap? Altså rap är en musikform där du använder din ord, mycket ord och du beskriver meningar och du rimmar på slutet av varje mening och på det sån måte så får du fram en sorts musik. Kan ikke du ge mig en liten smakbit. Jeg er ikke lenger på. Det var altså en lite utdrag av Sebastian Stakseth som ble produsert for et år siden, et program på 25 minutter. Du kan se det på vnplay.no hvis du har lyst til å se det i sin helhet før han preker her på Østerbo fredag kveld. Yes, Fredrik. Ja. Det var fredag kveld, Østerbo og Stakseth. Jeg ser så enormt frem imot å høre Stakseth her på Evangeliesenteret sitt konferens. Det skal bli spennende å høre hur mennesker som har vært i samme situasjon tar imot honom her. Så har du mulighet så måste ni komme. Så enkelt er det. Absolutt. Du har fått med deg møte også, Fredrik, av Dennis Greenridge. Yes. Hva tykker du? Hva synes du? Jeg tykker at han var en livlig kille som verkligen, han pratade bara rakt in i hjärtat. Han bara var mer rakt på och han la ingenting emellan. Han bara körde, det är Jesus, Jesus. Mm. Och så till slut så är det Jesus. Amen. Så han är enkel. Men det var så gott för mig att höra, men också för många som var här och lyssnade och få höra det budskapet som han predikade ikväll. Och så har vi ett budskap igår kväll och därför har vi fått en gäst i studio. För jag vaknade idag tidigt och då fick jag en melding. Och det var dig, Nina Rjukan, hjärtligt välkommen. Tusen tack. Jag fick en melding om att det var en dame som hade upplevt en momentan helbredelse för att sitta och se på TV. I går kväll och vi sa det. Vi trodde att många kom till uppleva något där hemma. Och så har du rejst från Toten och ner här och du måste fortelle vad som har skett med dig. Ja, jag reste från Toten för att komma eller till några vänner i Rygge som vi hade planlagt att besöka och så skulle vi komma hit idag. Det var planen. Men så tänkte vi måste få med oss det som sker på TV igår för det var Asbjørn Skjortnes som jag känner från förr. Så det mötet måste vi få med oss på TV då. Og når Asbjørn ba fram til helbredelse på slutten av møtet i går, så i tro så la jeg min hånd på min egen rygg. Jeg har hatt dårlig rygg i 40 år faktisk. Så hos vennene våre i Rygge. Mm. Så la jeg min egen hånd på min egen rygg, og så tok jeg imot helbredelse i tro, og så kjente jeg Guds kraft kom over meg. Og bikkja kjente det også, for hun hoppet opp på meg, ville ha en bit. Og så bare kjente jeg, oi, og så alle smertene borte. Jeg hadde så vondt tidligere på dagen, så vidt jeg jo var på stranda, så vidt jeg kom opp av teppet, rullet meg rundt og ålet meg opp, og så spratt jeg opp etter den forbønnen i går. Det var helt fantastisk. Ja, så viste meg noe mer om kamerakontra, hvor du klarer å få med det. Men hvis du reiser deg opp, så kan du vise meg hvor langt du klarte å bøye deg før dette skjedde. Hit, cirka. Og nå kan du bøye deg. Amen. Jeg tror ikke jeg har kommet så langt ned siden jeg var 5 år. Så. Tenk på det. På 40 år. Et Guds mirakel. Du sitter altså hjemme i stua, legger i tro hånden på... Hva vil du si, Nina, når du kommer ned? Har du vært der før? Ja, jeg har vært der før. Mm. Det er hva jeg vil si om møtene, det du opplever her. Ja, det er helt nydelig å være her. Helt nydelig. Og Jesus er i fokus, og du kjenner kjærligheten til han, men også til hverandre.
Og det godt å komme ned her. Det en fred her, og det en glede. Og vi søsken, så det helt nydelig å være her. Altså, man kjenner jo bare, man har bare lyst til å kramme om henne og si, åh, hvor kul det Altså, man blir så glad på hennes vei, liksom, at det, wow. Tenk å få oppleve det, så konkret, helbredelse, det det handler om, vet du. Ja. Det frelse, det helbredelse, det å hjelpe, det å ære de som går foran, det å ære Gud, Jesus. Yes, absolutt. Ja. Fredrik. Ja. Hva skjer her på lørdag? Då är det något spännande som händer. Alltså, man ber inte bara för sjuka, men det är då ett dopsmöte där människor kan bli med och bli döpta här nere i vattnet här nere på Österbo. Och det är ju ett tåg, hvis jag förstod det rätt, Aril. Ja, då, vi klär de som ska döpas i vita flotta drakter. Och så har man en fantastisk högtidlig gudstjänste. Forkynnelse, og så går vi med tog etter hverandre, med sang og musikk, i virkelig en sånn promenad av høytid. Men og jeg kan tenke meg, om det fest for de som blir døpte, tenk da festen som i himmelen, Amen. Hvilket partai de har, bare for at mennesker blir døpte, altså. Så det er inga småsaker, liksom. Nei, det et festmøte. Ja, absolutt. Men jeg vil bare spørre deg, skal du tilbake i kveld, eller... Blir du over? Vi skal tilbake til våre venner i Rygge. Ja, det skjer etterpå. Ja. Og kommer hit i morgen. Amen, så hyggelig. Da ses vi igjen. Tusen takk for at du kom i studio. Takk, Nina, at du kom. Jo. Og takk igjen, Fredrik. Selv takk. Og da det straks kvelden, Aril. I morgen, det fredag. Det Bibelstudiet klokka 11. Stian Ludvigsen, leder for Kontaktcaféen i Oslo, kommer på ettermiddagen. Han må du høre. Fantastisk fyrverkeri. Ja, og klokka 15.30. Så har vi en taler til, og så har vi Sebastian Stakstedt på kvelden. Da takker vi for alt i Jesu navn, og så har vi lyser vi fred over natten. Livslære å være der du er. Se.